Ja, god morgen alle sammen, og velkommen til Akershus festning og dette arrangementet i regi av Norges Forsvarsforening og Norsk Reservistforbund, og spesielt velkommen til våre nordiske gjester og våre foredragsholdere, inkludert også da våre norske foredragsholdere. Og jeg setter veldig stor pris på at dere har prioritert å komme hit på en lørdag formiddag for å høre om og være med i diskusjonen av et veldig, veldig spennende tema, som for sikkert mange i Roma her har vært en våt drøm i mange år, men som nå da ser ut til å bli en ferd med å bli en realitet. Og jeg synes også det er veldig spennende at vi har valgt å legge dette seminaret i Fanehallen på Akershus festning. Det er dog en personlig utfordring for meg, og det er at den ligner veldig på regimentssalen på krigsskolen, hvor de fleste eksamener ble gjennomført i løpet av 3 år, så jeg får litt sånne eksamensbekymringer når jeg ser opp på disse fanene da. Og så fikk vi en forklaring av generalmajor Tellefsen sist onsdag hvorfor denne fanehallen er her. Og det er en veldig enkel forklaring. Det er at når det er statsbesøk i Norge, så er det 2 offisielle middager. En som hans majestet gir på slottet, og en som regjeringen gir her på Akershus festning. Og da Boris Jeltsin skulle komme hit på besøk på midten av 90-tallet, så var altså festsalen på festningen var under renovasjon, og da fikk plutselig kommandanten en masse penger til å pusse opp her, inklusiv kjøkken. Så da satt pengene løst i den daværende forsvarsdepartementet for å finansiere opppussing. Så det er grunnen til at denne hallen er blitt så fin. Så vi kan egentlig takke Vladimir Putin for at Sverige og Finland blir med i NATO, og vi kan takke Boris Jeltsin for at vi har disse flotte lokalene her i dag. Så det er en rød tråd i dette da. Det som også kan være verdt å merke seg da, for, spesielt for nordiske gjester og de som ikke kjenner fanene, er at det kan være lurt å lese på fanene årstall. Og alle årstall på disse fanene, og noen av de er ganske omfattende, uten 1940, er faktisk krig mellom nordmenn og svensker. Eller i praksis mellom dansker, eller Danmark og Sverige da. Diskuterte det litt med noen av foredragsholderne her før vi startet, og vi er jo enige om at vi er ferdige med det. Og jeg var jo på Balkan i Esfor på slutten av 80-tallet, og det var alltid fascinerende da, eller som i det nordisk-polske samarbeidet, og det var jo fascinerende å snakke med alle, både serbere, kroater og bosniaker der nede, som ikke var ferdige med noe som helst. Og da pleide jeg å si at ja, vi kuttet også hodet av hverandre og satte på staker for 300 år siden, men vi har sluttet med det, og det bør dere også gjøre. Så får vi se, det virker som en del, i hvert fall ikke har tenkt å slutte med det på en stund, og det betyr at det er veldig bra at Sverige og Finland kommer med i NATO. Så tenker jeg at med det så har jeg egentlig tenkt å overlate ordet til den første ordstyreren, som er vår utmerkede generalsekretær, Erik Gustafsson, så Erik, vær så god. Takk skal du ha. Jeg skal ikke bruke mye plass, for det er ikke jeg som er hovedattraksjonen i dag. Men det jeg må bare si da, at det som er gledelig da, fra et reservist-synspunkt, det er at alle foredragsholderne i dag er enten offiserer eller tidligere offiserer. Og det er jo som sådan, det viser jo da spennende i det å faktisk utnytte reservistene, for de har mye kompetanse, selv om de ikke fortsatt er i forsvaret. Så det er en gledelig sak. Vi har prøvd å sette sammen et program for å liksom dekke spennet. Det vil bli rom for spørsmål etter hver foredragsholder, og så har vi en oppsamling helt til slutt, hvor da alle 5 innlederne vil sitte fremme her, og hvor det er mulig å både kommentere, diskutere og stille spørsmål til innlederne. Så jeg håper dere skal få dekt både vitebegjær og nysgjerrighet i løpet av dagen. Så med det tror jeg skal overlate til vår første innleder, som er Christer Edvardsson fra det Kongelige Krigsvetenskapsakademiet. Og han vil presentere seg selv nærmere, men han skal da ta det svenske perspektivet på sin Norden i NATO. Vær så god, Christer.
Ja, jag heter alltså Christer Edvardsson. Jag är pensionerad officer, överste, jobbat inom infanteriet och trängtrupperna och även internationellt i en hel del olika frågor. Och jag tänkte prata här och då tar jag min utgångspunkt för hur det var för Sverige under kalla kriget och hur vi såg då på hotet. Och det som Sverige förberedde sig för då, det var två typer av invasion, en kustinvasion och en gränsinvasion. Där slutmålet inte var att ta Sverige utan slutmålet var att ta Norge. Och huvuddelen av försvarsmakten var utgångsgrupperad i södra och mellersta Sverige, där huvuddelen av svenskarna bor. Under kalla kriget, när vi var ungefär 9 miljoner, så bodde 8 miljoner inom detta område och 1 miljon i norr. Men det var inte lite folk, eller lite försvarskraft vi hade i norr ändå. Den försvarskraft vi hade i norr är ungefär dubbelt så stor som den svenska armén är nu. Och målet var då att hindra en kustinvasion för att kunna kraftsamla resurserna i norr. Vad har då förändrats med ett NATO-medlemskap? Det är ju det att vi får hotbilder på Nordkalotten, i Finland, på Baltikum och vi har i Östersjön. Det är en situation som mer påminner om 1600-talets Sveriges försvarsproblem än vad vi hade under kalla kriget. Alltså strid ska kunna tas upp på ett helt annat ställe än i Sverige. Vad är då beslutat i Sverige hittills? Jo, man har då beslutat att förstärka försvaret efter 2014 och det har varit en stor parlamentarisk enhet om att försvaret behöver förstärkas. Och då ändrar man om försvaret så att istället gå från internationella insatser ska det gå från ett försvar som kan försvara ett territorium. Tack. Och det man gjort då det var att man började ett finsk-svenskt samarbete, FISE. Och det här samarbetet det gick från att det har varit bara ett samarbete om militärt samarbete inom Norden till att det även bli ett politiskt samarbete och ett samarbete om att gå med i NATO. Och det som triggade detta, det var den ryska invasionen utav Ukraina i år. Det finns också ett beslut om att höja försvarets budget till 2% och det ska vara nås redan 2026. Armén ska utveckla en division och divisionsledningen ska vara klar 2025 och det är en process som kommer att pågå under resten av 20-talet att bygga upp de olika förbanden som krävs. Gotland, där har man åter upprättat militär verksamhet och man upprättar en stridsgrupp i Gotland. Man återupprättar fredsförband också, då är det främst infanteriförband i mellersta Sverige, artilleriförband, amfibiebataljon och en flygflottilj i Stockholmsområdet. Det är äldre övningsområden man utnyttjar och det är för att få fler territorialförband och kunna bättre försvara huvudstaden som man gör detta. Man har beslutat om nyanskaffning till marinen. Ubåtar, två stycken, ska anskaffas. Nya stridsfartyg. Man anskaffar nya sjömålsrobotar. Och man återupprättar amfibieförbandet. Flygvapnet då, AirAI, det ersätts med GlobalEye, ett nytt flygburen spaningsradar. Vi behåller hundratalet Gripen flygplan, C och E. Och man återupprättar en flygflottilj. De uppgifter som man ser då främst för Sverige det är att säkra vårt territorium. Och det är att säkra som basområden för stridskrafter som ska stödja strid på Baltikum, i Östersjön och i Finland. Och det gör man med arméförband, hemvärn och det behövs även värdlandsstöd. Vi behöver säkra transport och genomfart över Sverige. Vi behöver fler MOVCOM-förband. Vi behöver eskortförband och fler ingenjörsförband. Sverige är fullt av älvar. Från Dalälven upp till Torneälven som är gränsen mot Finland så har vi 12 större älvar. Dessutom finns det flera eller mängder av mindre vattendrag som ska passeras. Det kräver förbindelseförband. Det är också en stor yta som ska luftförsvaras. Det är också värt att poängtera här att Göteborgs hamn är en av Norges största hamnar.
Om vi då tittar på kustinvasionshotet, vad är det som förändrar sig då inför framtiden här? Om ni ser på den övre bilden här så ser ni olika typer av sjömålsrobotar och deras räckvidd. Svenska Robot 15, den norska NSM och israeliska olika varianter. Ni ser också vilka länder som har de olika systemen. Ni kan också på kartbilden se avstånden i Östersjön. Det som framgår klart på denna bilden det är att för första gången i historien kan hela Östersjön täckas av vapensystem baserade på land. Detta är en stor avgörande skillnad. Dessutom, Estland skaffar HIMARS, Finland har MLRS och Polen skaffar också raketartillerisystem. Det innebär att ryska basområden kan bekämpas från land. Man behöver alltså inte penetrera med flygstridskrafter. Dessutom bygger man upp, har man möjlighet att bygga upp en överlägsen underrättelseförmåga i området genom satelliter, signalspaning, integrera de olika ländernas radarkedja och genom flygspaningsplanet Global Eye som även har förmåga att spana mot sjömål. Det här gör att det kommer att vara ett mycket svårt läge för den ryska marinen i Östersjön. Ytstridsfartyg kommer inte ha en stor möjlighet att överleva i en sådan miljö. Och det innebär att hotet mot kustinvasion mot Sverige försvinner om man bygger upp det här systemet. Hur kan man då se på Östersjön? För det första kan man se Östersjön som ett operationsområde och där man bör ha en ledning från Åland till södra Sverige. Det kommer naturligtvis att bli en diskussion. Vad innebär detta för Sverige och markstridskrafter? Som ni såg på förra bilden så förstår ni att Gotland har en stor betydelse för Östersjön, att behärska Östersjön. Och frågan är, när Sverige har förband i hög beredskap, ska de stå på Gotland eller ska de stå på Baltikum i de NATO-styrkor som finns där? Militärt sett skulle jag säga att de ska stå på Gotland. Politiskt sett kommer man säkert säga att man vill visa att man är en lojal NATO-medlem och har förband på Baltikum. För svenska flygvapnet tror det jaktförsvar över Baltikum var en viktig uppgift. Eftersom baltiska staterna inte saknar eget flygvapen så behöver man stöd. Sjömålsbekämpning är också en uppgift. För marinens del så är det då sjömålsbatterier som man behöver anskaffa. Och det behövs minst tre stycken som jag ser det. Ett i Stockholmsområdet, ett i södra Sverige och ett på Gotland. Och när vi pratar om Robot 15 så har den även markmålsförmåga och det innebär att man från Gotland kan bekämpa mål i Kaliningradsområdet. Det som förändrar det är för ytstridsfartygen som uppträder i Östersjön. Finns det en mängd sjömålsrobotar så blir behovet av sjömålsrobotar på fartygen lägre. Det kan till och med vara så att fartygen beordrar olika sjömålsbatterier att öppna eld. Att de är sensorer helt enkelt. Det som däremot blir viktigare det blir luftvärnsförmågan och förmågan till undervattenskrigföring. Blir det svårt för Ryssland att operera med fartyg i Östersjön så kommer man naturligtvis försöka kompensera detta genom att verka under vattnet. Och vi vet ju att Ryssland har en god undervattensförmåga. Vad som vore intressant det var om man kunde bygga upp ett gemensamt förband med Global Eye för spaning. Eftersom de svenska planen inte räcker för en 24 timmars övervakning. Tittar vi då på Nordkalotten. Det är inte många som ser hur stort detta området är. Jag har här lagt in de här länderna för att visa storleken på området. Och när man ser detta så kan man också tänka på vilka resurser har dessa länder? De har betydande militära resurser. Och vad har de nordiska länderna i detta område? Jo, varje land har en brigad i detta område. Och det är för lite förband för att kunna hantera den här striden. Vad blir innebörden då för Sverige? Jo, när det gäller mark. Vi måste skaffa långräckviddiga bekämpningssystem som kan bekämpa mål över en stor yta. Vi måste återuppväcka förmågan till Norrlandsbrigad. Och Norrlandsbrigad var en svensk system där vi hade ett förband som kunde operera i brigadformat vid sidan av vägarna. Och det behöver vi nu också.
När man då tittar hur NATO klassificerar brigader så finns inte den här klassificeringen med i NATOs klassificering. Man behöver naturligtvis större logistikresurser för det är ett större område man ska verka inom. Även för flyget här är jaktförsvar viktigt och ett spaningsförband som Global Eye. Från svensk sida så ser man att man vill använda ett sånt här förband i fredstid för att kunna bygga upp en underrättelsebild, en lägesbild och följa förändringar konstant. Det här planet har en räckvidd på 500 km. Det har inga problem med att ta små drönare och det kan även ta ställtflygplan. Också värt att påminna här om att det behövs arméförband för att kunna avlösa andra arméförband. John Keegan här, han pekar på i sin bok The Face of Battle om amerikanska erfarenheter efter andra världskriget. Man klarar inte av den psykiska påfrestningen som strid är hur länge, utan man måste kunna avlösa förband så att de får vila. Och deras erfarenheter var 140-180 dagar. Därefter så blev man mindre användbar, eller nästan man säger oanvändbar. Även i det här området så bör man samordna så att man får en ledning för att kunna föra en effektiv strid. Flygstridskrafter är ju en viktig del här. Och det man kan konstatera att behovet av jaktuppdrag ökar eftersom det blir fler kryssningsrobotar och drönare. Om Ryssland ska vinna en strid i det här området så måste de få luftherravälde. Och därför blir det att förhindra någon att få ett luftherravälde. Det innebär att man inte förlorar. Man kan avvärja ett angrepp. Det finns också förändringar som man bör titta på här. Ska flyget användas för close air support? Min uppfattning är att det inte ska göra det. 1986 så presenterades ett koncept som man kallar follow-on forces attack i NATO. Och det innebar det att man skulle attackera andra echelongen när ryssarna anföll och inte bara första echelongen. Jag menar att vi är tekniskt nu på den här nivån. Med HIMARS, med deras räckvidd, med de system som finns kan man använda dem upp till 500 km. Saab och Boeing utvecklar något som man kallas Ground Launched Small Diameter Bomb som också kan skjutas från HIMARS-system som kan bekämpa rörliga mål på 150 km avstånd. Det finns alltså många system för att lösa sådana uppgifter som CAS. Och jag anser att flygplanen är för värdefulla för att användas för CAS, för de behövs för så mycket annat. Samma sak, ska man angripa på Rysslands territorium så är det resurskrävande och riskfyllt att gå in och kräver mycket. Det bör man avhålla sig för. Det bästa är om man kan använda egna kryssningsrobotar eller som till exempel sjömålsrobotar. Spaning, ja det kan man göra. Men drönarutvecklingen gör att man kan lösa detta på annat sätt. Vad räcker då ekonomin till? Ska svensk flyg då koncentrera sig på jaktförsvar och sjömålsbekämpning och attack genomföras utav flyg baserat i Tyskland, Frankrike och England? Det kan vara en lösning. Och vad menar du då med ekonomin? Hur mycket kostar det att beväpna ett flygplan? Om vi har ett flygplan som har 10 hardpoints och den ska bära 4 Meteor-missiler och 6 Iris 3 så kostar det 125 miljoner per flygplan. Alltså de vapensystem som vi har för flygplan är oerhört dyra. Det är billigare att beväpna ett flygplan per attackmål. Där kommer man undan kanske med 4 attackvapen, några IST självförsvar, 60-80 miljoner. Det som är allvarligt nu är att de drönare som Ryssland använder över Ukraina, de kostar enbart $20,000. En IST-robot kostar $440,000. Och då förstår var och en att man kan inte använda IST robotar för att skjuta ner drönare. Vi behöver enklare vapen för att kunna hantera det hotet. Och det är också en klar och tydlig bild av vad jaktförsvar som krävs. Norden är stort. Flyget är ju det
som vi kan använda bäst, snabbast, och vi kan samordna det. Jag har lagt ut och vridit Norden lite. Så ni kan se att norra Norge ligger uppe i Polen här. Och sen så ligger Danmark och södra Sverige, det ligger i Spanien. Ni ser att också att norska kusten går vid Atlantkusten. Och Finland är i Kroatien och Sverige är vid Medelhavet. Den här bilden visar på hur stort Norden är geografiskt och hur vi behöver agera för att hantera detta. Vi måste fundera på hur leder vi flyget över Norden och Baltikum? Och hur hanterar vi? Vi kan ju, om vi uppträder som ett flygvapen, blir vi betydligt effektivare än om vi uppträder som individuella flygvapen. Förvarningen. NATO har ju ett AWACS-förband. Är det tillräckligt för att lösa det? Eller ska vi ha ett nordiskt förband med egna motsvarande resurser som Global Eye? Ska vi kunna basera i varandras länder? Då kräver det en miniminivå för att vi har klargöringstroppar i respektive land. Att svenska klargöringstroppar finns i Baltikum, i Finland och vice versa. Det kräver också transportresurser. När Sverige anskaffade C-130 Hercules var det för att flytta klargöringstroppar och flygammunition mellan olika flygbaser. Och ska vi kunna göra detta så kräver det också en samordning av transportresurserna för att kunna göra det bra. Samma sak är lufttankning. NATO har ett koncept där man anskaffat 9 stycken A330 och där ni ser länderna på vilka som är med här. Och det är för tankning och transport. Men frågan är, de här stora planen, det är en strategisk resurs. Går man in med dem över Finland om det är en stark hotbild där? Eller behöver man mindre flygplan? Det kan vara då vara värt att komma ihåg att amerikanska flygvapnet skaffar mindre tankningsflygplan för att kunna gå närmare stridsområdet och kunna tanka sina flygplan där biten. Sen är det naturligtvis också frågan, ska man ha en Norden-lösning eller en NATO-lösning? Har man en Norden-lösning, då äger vi resurserna. Resurserna är här. Har man en NATO-lösning, då kan resurserna prioriteras till ett annat område. Om jag då ska sammanfatta här. För svenska arméns del så är det viktigt att man säkrar basområdet, transit. Man ska säkra Gotland. Vi måste ha förband på Nordkalotten, förband på Finland eller Baltikum. Det som är helt klart är att man kan inte vara på tre platser samtidigt. Det går inte. Det blir kraftsplittring. Det blir för mycket logistikresurser och för lite effekt. Utan det som vi Sverige utvecklar, det är i princip en pansardivision. Det kommer bli ett slagkraftigt förband och naturligtvis ska det hållas samman och sättas in där det behövs. Om man då ser på Norden runt omkring. Norge kommer naturligtvis få det lättare att föra upp resurser till norra Norge genom att utnyttja transportvägar i Sverige. Kan norska förband användas som MOFCOM-förband i Sverige? Har Norge förbindelseförband som kan täcka upp för broar? När det gäller Nordkalotten, en operativ ledning. Och på svenska betyder en operativ ledning att man leder flyg, marin och arméstridskrafter. Man behöver titta på vilka förband kan verka i området, hur ska logistiken byggas upp och värdlandsstödet. Det kommer att ställa stora krav på Finland när det gäller värdlandsstöd. När det gäller marinen så bör svenska marinen koncentrera sig på Östersjön och överlåta Östersjöutloppen och Västerhavet som vi säger till Danmark. Även Östersjön bör vara en operativ ledning. Sjömålsrobotar är viktigt. Det är bra om alla länder, Danmark, Tyskland och de andra baltiska länderna som inte har sjömålsrobotar har det. Ju fler sjömålsrobotar som finns desto bättre. Är det många olika typer, bara bra, svårare taktikanpassa. När det gäller svenska flygvapnet, det viktigaste blir jaktförsvar. Och även om man säger att man har 100 flygplan, ska man ha flygplanen tillgängliga 24 timmar om dygnet så innebär det att det finns 30 flygplan. Tillgängliga och det är inte så stor summa. Man kan då komma ihåg att under kalla kriget så hade Sverige, enbart Sverige, ungefär dubbelt så många flygplan som idag finns i Norden.
Sjömålsbekämpning är naturligtvis viktigt. Hur ska man utnyttja flyget inom Norden? Global Eye ska det finnas. Hur använder man norsk och dansk flyg? Uppträder det över Östersjön? Ska svensk flyg ut över norska kusten och uppträda i Nordsjön? Basering och vilken transportkapacitet krävs om man ska öka flexibiliteten på basering? Hur gör man på NATO? Lufttankningsförmåga via NATO-läget och attackförmåga. Och det är så att samordningen ger mer för pengarna. Även om 2% är mycket så är det mindre än vad det var under kalla kriget. Och det behövs samordning för att få så mycket som möjligt utöver det hela. Sen jag gjorde den här presentationen har ÖB lämnat ett förslag på Försvarsmaktens utveckling till 2035 till regeringen. Jag tänkte ta några korta bitar om detta. När Sverige går in i NATO då, så kommer Sverige inte att ha några nationella förbehåll vad det gäller kärnvapen eller basering. Det här med att vi inte har några övriga föreslag några förbehåll när det gäller kärnvapen, det har väckt debatt i Sverige. Det har nästan enbart det debatten fokuserar till. Det ÖB säger då, det är viktigt att integrera i NATO och för att komma in i NATOs planeringscyklar så 2025 behöver man göra en ny översyn och kontroll att man ligger rätt. Det är viktigt att integrera i NATOs robot- och luftförsvar, interoperabla ledningssystem och detta kommer att ta tid. ÖB säger att man ska prioritera Norden, USA och Storbritannien i samarbete. Och man kommer att erbjuda armé, marin och flygförband till NATO-styrkor. Han pekar ut som Norden som ett område som man ser ska vara under en ledning. Sverige som basområde och värdlandsstöd. Gotland och övre Norrland som viktiga områden. Han vill skapa ett nytt förband, ett detachement i Kiruna. Med en mindre värnpliktsutbildning och en logistikenhet. Detta för att kunna skapa de logistiska förutsättningarna för strid i Nordkalotten. Man ser gärna samarbeten när det gäller transportflyg och Global Eye. Man kommer att öka antalet tillgängliga förband genom att anställa fler soldater, 7700 soldater. Man ska öka upp till 121 000. Det man gör också så gemensamt, man satsar mycket pengar på ledningssystem. En mycket omfattande uppbyggnad av logistikförmågan och det är för att kunna gå från ett insatsförsvar till ett territorialförsvar och förmåga att kunna föra krig. En stor satsning på luftvärnet, ett nytt eldhandvapensystem och ett nytt uniformssystem. Och det gör vi ju gemensamt, uniformssystemet i Norden. Och gäller då de olika försvarsgrenarna så förstärker man eller bygger man upp förbanden. Där finns hål i förbanden nu, de behöver byggas upp. Man förstärker brigaderna med en fjärde bataljon och mycket materiell. Divisionens stödförband tillförs underrättelsebataljoner, ingenjörbataljoner, telekrig, kompani som blir bataljon, artilleriförband. Tre fristående förbindelsekompanier, ny pansarterrängbil, splitterskyddade bandvagnar och lastbilar. Nya PV-robotar, långräckviddig bekämpning. Drönare och på svenska när man pratar om loitering ammunition så säger man patrullrobot. Och man moderniserar stridsfordonen. De stridsfordon vi har, CV90 och Leopard, kommer ersättas först efter 2035. Man moderniserar Visby för att tillföra luftvärn. Ytterligare två nya ytstridsfartyg och det blir fyra totalt som tillförs under perioden. Målet är att bibehålla fem ubåtar. Och om man tittar på ersättningen av de tre äldre, det kallar man ubåt 2030. Nya stridsbåtar till amfibie, drönare till amfibie och en amfibiebataljon till. Man skapar en nationell förmåga att skjuta upp satelliter. Man vidmakthåller CD-versionerna av Gripen till efter 2035. Man säger också att luftförsvar är den mest prioriterade uppgiften för flygvapnet. Långräckviddig bekämpning tillförs för flygvapnet. Man ersätter de gamla Hercules med nya. NO90 avvecklas och man köper Black Hawk. Man ska köpa ett nytt avancerat skolflygplan. Och man gör ett vägval om hur man ska gå med nytt stridsflyg 2030. Och då tittar man, ska vi producera själva? Ska vi producera tillsammans med någon annan? Eller ska vi köpa?
Där slutar jag. Tack. Da vi kommer over til den danske dimensjonen, og da med den treffende titelen et dansk syn på Norden I NATO, så har vi da vært så heldige å få Jeppe Trautner, som da representerer Aalborg Universitet og seg selv I forhold til det å gi oss det danske perspektivet. Men jeg må også si, som jeg sa til å begynne med, du jo også offiser, og det gleder meg at vi har fått deg hit for å ta den danske dimensjonen. Og nå alt på plass. Vær så god. Tusen takk. Forbindelsen I orden? Kan jeg høre meg? Hvis jeg taler for hurtigt, eller jeg ikke forstår, og det var et utmerket spørsmål om hvordan skal vi forstå hinanden på tvers av de skandinaviske lande, så sig lige til. Jeg arbejder til daglig I Baltikum militært I disse måneder, og med den yngre generation af nordmænd og svenskere taler vi engelsk. Evnen til at forstå på tværs af de skandinaviske sprog ikke så stor I den yngre generation. Nå. Jeg har en baggrund, en civil baggrund, Baltic Defense College nogle år, altså Baltikum, Aalborg Universitet I mange år som ekstern lektor og forsker og PhD, hvad ved jeg, Det Danske Forsvarsakademi I København, og så har jeg altid rejst og undervist, hvor jeg kunne. Jeg blev reserveofficer I 1987. Jeg har rejst alt det, jeg kunne, og jeg har været reservechef, og nu arbejder jeg I Baltikum for den multinationale division, der har hovedkvarter I Letland. Det, jeg nu kommer med, fordi det ganske kort, bliver meget forenklet. Og jeg vil også sige, at jeg sammenligner tal, der æbler, pærer og bananer, så mine sammenligninger en smule suspekte. Jeg håber dog, at de nogenlunde retvisende til sammen. Når jeg gør det så kort, ryger der mange gråtoner, og mine fortolkninger har holdninger indeni, som I vil se. Og så vil jeg så sige, hvad jeg siger nu, ikke udtryk for officielle holdninger, for dansk forsvar, regering eller NATO. Dette mine forsker og personlige synspunkter præsenteret som en suppeterm.
Jeg vil først sige noget om Danmarks forsvar af 2022, og det gør jeg af to grunde. For at gøre jer klogere på dansk forsvar, og for mange af jer, for at gøre jer klogere på jeres eget forsvar. For at forstå dansk forsvar, tænker jeg, at man skal se på de input, der er i et forsvar. Der er et budget, og det var i 1988 og i år nogenlunde det samme, 26 milliarder danske kroner i nutidskroner. Dengang der var det omkring 17-18 milliarder. Dengang der var der 29.000 faste ansatte, i dag er der 23.000 faste ansatte. Der kom omkring 9.000 værnepligtige ind, i dag 1.500 værnepligtige ind, målt i årsværk. Det var input. Hvad kommer der ud af det? Landstyrker. Dengang var den primære her omkring 30.000 soldater, i dag en forstærket bataljon, 1.200 soldater. Beredskabet dengang var 24-72 timer. I dag tager det nogle uger for dansk forsvar at blive klar. Der var selvfølgelig 35.000 støttetropper, der gjorde, at feltherren kunne operere. I dag der er der nok omkring 2.000. Det er lidt vanskeligt at tælle. Et hjemmeværn dengang på 70.000, nu på omkring 5.000, men dog ikke helt så veltrænet, og heller ikke med de våben, de havde dengang. 350 kampvogne er blevet til 40, og artilleripjæser, dengang 220, er nu blevet til omkring 10, 12, 15, 20, 2, 3 stykker. Det er vanskeligt at holde rede på. Og hvad angår evnen til at udsende militære styrker, så kunne Danmark i 1988 sende omkring 15.000 soldater, 3 fulde brigader med logistik til Nordtyskland på 72 timer i rammen af jyske division Landjot sammen med 14. Panzergrenadierdivision for at forsvare det sydlige Jylland og Nordtyskland. Vi havde også 250 årsværk i FN-missioner. Det er i dag reduceret til de 1.300, der nu er udsendt primært til Baltikum. Og ja, det er så det, vi har. Der er sket en forandring. Den forandring er ikke anderledes, end den er i Tyskland og har været i Norge og Sverige. Lad os se på det danske søværn, der i 1988 havde 2 fregatter, 3 korvetter, 6 minelæggere, 16 motortorpedobåde, 3 ubåde, 2 mobile batterier på land, altså sømålsbatterier, i alt 32 enheder. Det er nu i dag en anelse reduceret til 5 fregatter. Disse fregatter er luftværnsmissilfregatter. Luftværnsmissilerne ankommer formentlig omkring 2027, så de sejler stort set ubevæbnet rundt, selvom jeg forstår, at der nu er et par enkelte missiler ombord, fordi det har vi set i pressen, der er. Hvad angår det danske flyvevåben, så er det på nogle måder det samme og på andre måder for andre. Hvad angår fly, der har vi fortsat kampfly C-130 i en bedre klasse, transportfly, skolefly, VIP-fly. Vi har helikopter, vi har endda fået taktisk troppetransporthelikopter. Luftrumsovervågning er den samme. Det kan vi også fortsat og med mobile radar. Men hvad angår evnen til command, control, communications and intelligence, der har vi et vist afvisningsberedskab, altså suverænitetshævdelse, men vores kriser og krigsplaner, host nation support og beredskab og evne til at dirigere vores flyvestationer, passe på vores flyvestationer, har vi så fjernet. Og hvad angår luftforsvar, har vi ikke noget luftforsvar i Danmark overhovedet, ser man bort fra de missiler, der nok måske er ombord på søværnets skibe. Hvad angår flyvevåbnets logistiske dybde, så havde man krigsbeholdninger af ammunition og reservedele til fly, helikopter, force protection. Man kunne deployere, og man kunne flytanke. Noget af det kan vi stadigvæk. Vi kan deployere fly og helikopter. For eksempel er der 4 fly i Baltikum eller på Island. Og vi har haft en helikopter i Afghanistan. Men flytank har vi ikke rigtigt. Værksteder er selvfølgelig nedskaleret. Og force protection, altså evnen til at operere en flyvestation under fjendtlig pres, den er stort set omgivet. Der er ikke nogen rigtig evne til at holde en flyvestation kørende. Så dansk flyvevåben er ikke længere et egentligt flyvevåben i den klassiske tanke, der skulle kunne virke i krig. Det er en flyvetjeneste, om man vil. Så er der hæren. I 1988, 89, 90, der var omkring 60-70.000 soldater. Og det blev nedskaleret gennem 90-årene. I et nedskaleret kold krig, og så kommer den store revolution i dansk forsvar 2003-2004, hvor vi bestemmer os til, at der i den forudsigelige fremtid ikke vil være en trussel mod Danmark. Vi ønsker at afskaffe vores forsvar som et egentligt forsvar og lave det om til en gruppe af uforbundne kapaciteter.
På den måde vil vi frigøre milliarder til at skabe verdens bedste forsvar. Og det gør jo selvfølgelig, at hæren skal nedskaleres til 12.000, så til 10.000, så til færre, og nu til omkring de 1.300, der er til rådighed af soldater. Det ville selvfølgelig være lidt flere soldater, hvis man fik nogle måneder, men det er i den klasse, dansk forsvar nu er. Det er en fuldstændig tilsvarende udvikling, vi har set blandt andet i Norge, Sverige og Tyskland og rigtig mange europæiske lande. Der er fred i vor tid, for at bruge et historisk billede. Man kan også illustrere det sådan her. Det forsvar, Danmark havde indtil 2004, bestod af soldater, der havde artilleri og kampvogne og andre assets, og så blev støttet af fly og skibe. Bagved, der var der selvfølgelig en frontlogistik, der sørgede for at kunne forsyne dette under kamp og trække det sårede hjem. Der var fast tjenestegørende personel fuldtids. Der var mobiliserbare værnepligtige, reserveofficerer, reservesergeanter, alt muligt og et stort hjemmeværn. Og helt omme bagved i Danmark, der var hele baglandslogistikken. Et gigantisk apparat, der måske involverede 50 eller 100.000 danskere, som stod for den dybde, der var for at forsvaret kunne kæmpe. Det var på kaserner, i parkområder, hospitaler, ammunitionsfabrikker, alt det, der skulle til for at kunne føre en forsvarskrig mod Sovjetunionen. Men heldigvis forsvandt Sovjetunionen. Og det, man gjorde i 2004, var, at man fjernede for eksempel artilleriet fra frontenhederne. Danmark har derfor i dag praktisk taget intet artilleri. Frontlogistikken blev selvfølgelig reduceret, og man fjernede alt personellet, så man kun har fastansat personel. Værnepligten i Danmark eksisterer fortsat, men den har ingen militær værdi. Derfor laver man ikke militære enheder ud af værnepligten. Man bruger den til erhvervspraktik, til rekruttering, til fast ansættelse. Og hvad angår baglandslogistikken, så har vi da fortsat kasernerne, men evnen til at producere ammunition eller i det hele taget understøtte en kamp er væk. Ligesom i mange andre vesteuropæiske lande. Hvad angår materielsituationen? Da Danmark skulle donere til Ukraine, forsøgte vi at komme af med noget af det materiel, der var for dyrt at destruere. Her er det en vittighedstegners syn på den sag. Det er jo satire, men det er ikke helt ved siden af. Når man er inde i systemet, føles det sådan. Jeg vil dog sige, at det materiel, der er i dansk forsvar, er af meget høj kvalitet. For alt det, der er gammeldags, det er blevet smidt ud. Vi har det ikke længere. Så vi har lige akkurat nok til de soldater, der er i Letland, men det hold, der skal afløse soldaterne i Letland, kan ikke få materiel at træne på, for vi har kun til de udsendte soldater førsteklasses materiel, men i utrolig små mængder. Alt det gamle er væk. Jeg vil også sige, at Danmark har været udsat for en grad af civil-militær turbulens. Vi har ikke haft stort held med en militær-politisk samtale. Der er flere årsager til det. Jeg vil sige, 7 ministre de seneste 10 år, hver især udmærkede mennesker, men det bærer præg af, at forsvarssagen i Danmark eller forsvarsministeriet har meget lav prestige. Det har lav prestige for politikere, så tager man enten politikere, der er for gamle eller for unge, og så afprøver man dem eller sender dem hjem af den vej. Det har haft nogle lidt ærgerlige og usædvanlige konsekvenser for Danmark. Vi er ikke vant til, at vores generaler skal en lille tur i fængsel, eller vores spionchefer sørger også skal i fængsel, og der er rigtig mange, der skal i fængsel. Der er noget galt med holdningen i forsvaret. Både i det militære forsvar, men især i hele det civile apparat, der i dag omgiver vores forsvar. Det er som om, man har tabt retningssansen og følelsen af, hvad det er, man skal. Det vil i hvert fald være min fortolkning. Og jeg synes, det er trist, også når jeg er soldat, at skulle læse den slags ting, hvor der ikke er den sædvanlige følelse af, at det er en fælles sag at passe på Danmark og forsvaret. Men det er en anden sag. Det, at forsvaret er så nedskaleret, som det er, det gør, at der er betydelige mangler. For eksempel løb vi tør for håndvåbenammunition, altså ammunition til pistoler og gevær, hvilket er lidt ærgerligt for, at forsvaret løb tør. Det var så anden gang inden for 10 år, vi løb tør. Så de soldater, der i dag er udsendt til Letland, og det drejer sig alligevel om 800 danske soldater, de havde i starten ikke ammunition eller mulighed for at øve sig. Men det er vi vist nok kommet efter. Jeg tror, man har fundet noget på markedet. Heldigvis har de danske politikere besluttet den 8. marts i år, som reaktion på Ruslands invasion af Ukraine, at nu skal forsvaret have et historisk løft, et kæmpemæssigt nationalt kompromis. Og de var så glade, de 5 ledende partier, de 5 ledende politikere i Danmark med statsministeren i spidsen, Venstre, Konservative,
Socialistisk Folkeparti og Radikale, det giver et historisk løft. Danmark skal op på 2%. Det var jo det, vi lovede i 2014. Det skal så ske i 2033, omkring 5-10 år efter alle andre lande i regionen. Det, at man indgik denne politiske aftale, har gjort, at man ikke længere kan diskutere forsvarspolitik eller udgifter i Danmark, fordi der er jo et nationalt kompromis, og det vil sige, at Venstre og Konservativ, som engang var forsvarspositive og måske også er det, stadigvæk kan ikke sige noget om forsvaret, da de lige har indgået et kompromis med Venstre, med Venstrefløjen, altså med Socialdemokratiet, SF og Radikale, som traditionelt er forsvarsskeptiske. Fint kompromis, og det går jo også meget godt, så længe der ikke er krig. Jeg illustrerer dansk forsvarsbudget vejen til 2%. I 2014 siger Danmark, ja, vi vil gå op på 2%, og så går vi i gang med en mangeårig nedskæring. Jeg vil dog sige, fra 2018-19 og frem til 2023, der har vi et løft i forsvarsbudgettet, fordi vi skal betale for F-35, det nye kampfly, og vi ønsker også at støtte Ukraine med donationer, og det går i forsvarsbudgettet. Men i 2024 og til 2033 i 10 år, så går vi fra 1,5% til 2%, og det giver jo et meget, meget stort løft af forsvaret. Allerede i 2027 er vi tilbage på 2010-niveau. Så det er den politiske prioritering, men penge er ikke alt, som man siger i mange forhold. Nå, jeg vil dog sige, dansk forsvar lever ikke ubemærket. Vi indgår i en alliance kaldet NATO. Hvert andet år kommer NATO med en Defense Planning Capability Review, altså en vurdering, en karakterbog af det enkelte land. Nogle få lande har valgt at offentliggøre denne karakterbog, og i 2020 så kom disse 5 sider ud, usensureret, ligesom de gjorde i 2018. Det er den voldsomste kritik, jeg nogensinde har set fra en international organisation af et medlemsland. Der står, at vi er stort set talentløse og nasser, altså udnytter andre. Manglen på udvikling, betænkelig, Danmark stadig afhængig af allieret støtte, betydelige mangler og Danmarks planlæggende, NATO's planlæggende ude af trit. I 21 punkter bliver der så gennemgået, hvordan forsvaret er skruet sammen, og hvad det er, vi har lovet og ikke leveret. Denne vurdering kom igen i år, her i oktober under valgkampen, men det var jo valgkamp, så den så sådan her ud, da den blev frigivet. Det er usædvanligt for en dansker at se et dokument af denne karakter, men der er ingen trussel mod Danmark, men af hensyn til den trussel, der ikke er mod Danmark, har man så valgt at censurere vurderingen af vores militære styrker. Det giver ikke så stor mening, men man kan dog se, at NATO ikke er begejstret for, at vi kommer sent i mål med de 2%. Som en kvik baltisk kollega, han noterer sig, Danmark opfører sig, som om det lå i Middelhavet. Vi har ikke en strategisk bevidsthed i Danmark, der svarer til for eksempel de baltiske landes, Norges, Sveriges, Finlands, Polen og nu til dels Tysklands. Så den danske strategiske opfattelse er helt anderledes end alle andres. Det er fordi Norge tager fejl, Sverige tager fejl, Finland tager fejl, Estland, Letland, Litauen er hysteriske og tager fejl, og Polen er vanvittig og tager fejl, og Tyskland, det ved jeg ikke lige. Så Danmark forstår tingene meget anderledes end alle andre, og det er jo meget dejligt, og det er også billigt på den måde. Nu sagde jeg, at det var billigt, men det er jo faktisk ikke korrekt, fordi 25 milliarder danske kroner, det er svaret til en formue i norske kroner og svenske, men i alle tilfælde. Hvordan er det muligt for 25 milliarder danske kroner at købe 5 krigsskibe uden bevæbning, 1200 soldater, maks 20 artillerisystemer, 30 fly og en yderst marginal logistik? Jeg vil sige, det er jo her, jeg som forsker har åbnet låget på dansk forsvar og norsk og svensk og rigtig mange andre europæiske forsvar og kigget, hvad der er inde i. Hvordan er det muligt at destruere så mange penge? Her kommer svaret. For det første har dansk forsvar ikke et formål. Hvis ikke man har et formål, så er det jo mit formål og alle andre i forsvarets formål, plus industrien og de ansatte og alle mulige interesser har deres eget formål. Jeg vil sammenligne her i 1993, den seneste forsvarslov, hvor der var et klart formål med dansk forsvar, der stod, at forsvaret skal kunne gennemføre egentligt forsvar af Danmark og tilstødende nærområder i samarbejde med en klar, konkret opgave og supplere med,
modtage støtte og gennemføre operationer med allierede styrker. Det var sådan en rimelig klar her. Her, der skal i 2017 og fra nu af, der skal vi i samarbejde kunne deltage i. Det er altså ikke et højt ambitionsniveau at være til stede. Men vi skal kunne være til stede, og det er også derfor, at vi har et forsvar, der har den karakter der. Vi skal kunne være til stede. Der kommer så en rød-hvid knappenål på landkortet, og ambitionsniveauet er vel egentlig ikke større. Undskyld. Ja. Og det kan ikke klare det, nej, no. Men lad mig opsummere her. Vi går fra en forsvarslovgivning og styring, som er ganske specifik til at være utrolig generelt. Vi går fra at fokusere på Danmarks nærområde til at kigge på hele verden. Der er danske politikere og officerer, som taler om vores tilstedeværelse i Stillehavet. Det kan de bedre lide at tale om end om vores tilstedeværelse i Østersøen. Vi går fra at være krævende i vores krav til at være, vil jeg sige, ganske uambitiøse. Og vi går fra at tale krig og militært forsvar til ren symbolik. Når jeg leder efter, hvor blev alle de mange penge af, så vil jeg lige sige noget generelt om bemanding af militært forsvar. Hvem skal være ansat i forsvaret? Her, den blå kurve viser, at det britiske forsvar har 50% næsten, der er mellem 18 og 25 år. Det vil sige, at halvdelen af det britiske forsvar er mellem 18 og 25 år. De er unge mennesker, meget yngre end os, der står her. Så er der omkring 25% af dem, som er 26-30 år, og så går det ellers ned. Og så er der få procent, der er ældre end 40 år gammel. Det var den amerikanske og britiske model, eller i hvert fald den britiske model, hvorimod Danmark er bemærkelsesværdigt ved at have rigtig mange meget ældre soldater. Storbritannien, der er 72% under 30 år. I Danmark er der 37%, der er unge. Og i Storbritannien, der er 6% over 40 år. I Danmark, der var det 41%. Men de her tal er allerede 5 år gamle, og jeg kan ikke rigtig få nye tal. Og det, vi er blevet ældre siden, dog ikke 5 år ældre. Det er utrolig svært for dansk forsvar at tiltrække unge mennesker, fordi de føler sig i selskab med meget gamle mennesker, og vi har ikke de samme interesser. Her har jeg en måske lidt kompliceret grafik. Det fortæller, hvad de 15.000 militære fastansatte i dansk forsvar er af alder. Jeg kan se, at vi har et par 18-årige, 119-årige, 350-20-årige, næsten 521- og 22-årige. Og så går det så ellers bare skidt byt med det blå, det er en teknikalitet. Og så ser man her, vi bliver pensioneret, når vi er 60, men der er nogle få, der holder ud et par år mere. Man kan så sige, hvis nu den amerikanske og britiske model for bemanding havde været til stede, så ville bemandingskurven se sådan ud med rigtig mange ældre unge mennesker og færre ældre mennesker. Problemet med folk, der er gamle, i hvert fald i militær sammenhæng, det er ligesom problemet med et fodboldhold med ældre mennesker. Man er altså dygtig og professionel fodboldspiller, når man er i 20'erne, end når man er i 50'erne. Og hvis jeg nu skal sætte sagen på spidsen, så ser jeg 6.000 danske militære fastansatte, der er af en forkert alder og meget ofte af en forkert rang til at være militært fastansatte. Der er militært set ikke behov for dem, men de giver en utrolig vigtig og god ting. Den fremragende norske tænker Harald Højbak, han kalder det militærkommunale kompleks. Tanken er, som Højbak peger på, så det må jo også ske i Norge, at politikere, kommuner og medarbejdere, de ønsker sådan set at være til stede i et fast, sikkert og behageligt arbejde indendørs på et stort kontor med 2 eller gerne 3 computerskærme, og så er det ens militære arbejde. Så produktionen af fastansatte og produktionen af faste stillinger er det vigtigste produkt, dansk forsvar har leveret i mange år. Politikerne har ønsket det, og rigtig mange af især de ældre ansatte har ønsket et forsvar, der producerer jobs. Når jeg ser på bemandingen af dansk forsvar ud fra et militært synspunkt, så er der for mange ansatte, pengene er brugt før vi øver os og køber materiel. Vi er for gamle, jeg er en af dem. Vi har en forkert rang. Og vi er for dyre, fordi de mennesker, der bor heroppe, de tjener 2-3 gange så meget som en ung soldat. Og op mod 5-7 gange så meget som en værnepligtig soldat.
så man har systematisk erstattet billigt, ungt personel med gammelt og dyrt personel. Og resultatet er, at man har skabt et forsvar, der sagtens kan spise 25 milliarder om året, uden at producere væsentlig militær værdi. 22% af de ansatte i dansk forsvar er officerer, 29% er sergeanter, og under halvdelen er konstabler, altså fastansatte soldater. Og det vil jo så sige, at der er flere høvdinge end indianere. Og jeg vil så sige om konstabelgruppen, de 49%, jeg vil antage, at halvdelen af dem er over 30 år gamle. Der er så få unge konstabler, og det er årsagen til, at man ikke kan generere militær kapacitet i dansk forsvar. Jeg vil så sige, når jeg nu ser ud over Norge og Sverige, og skulle der være en tysker til stede også, at dette er ikke unikt. Det vi har set i dansk forsvar, og som er fortsat i dansk forsvar, også efter 2008 med Ruslands invasion af Georgien, også efter 2014 Ruslands invasion af Ukraine, det er, at man ønsker stadigvæk at producere jobs, hellere end at producere militær kapacitet. Det er fair nok. Det er en fin politisk afvejning. Jeg forstår udmærket de mange generaler, der gerne vil den retning, for det er også behageligt for dem. Det jeg kunne savne var en debat om det her er rigtigt. Jeg kunne savne bevidstheden om det her er en god ting at gøre. Men hvis det er en politisk beslutning at skabe jobs i stedet for militær kapacitet, fint med mig. Bare det med åbne øjne, og det tror jeg ikke, det er. En anden måde at illustrere det samme problem på. Når man skal bemande et forsvar, så kan man gøre som Finland, Schweiz og Israel. 90-100% af dem, der går i krig, altså de soldater, der ville gå i krig, hvis der blev krig, det er folk, der til daglig ikke er fuldtidsansatte. De er værnepligtige, de er reservister, de er mobiliserbare eller de er frivillige soldater. Så man kan lave et forsvar, der som i Schweiz 100% består af frivillige. 100% består af folk, der ikke er fastansat i forsvaret, så er der jo så nogen, der er fastansat i perioder. Eller i Finland, hvor Finland har 11.000 fastansatte i et forsvar, der i princippet rummer 900.000 soldater. Men selvfølgelig kun omkring 230.000 til 280.000 af primære styrker. Så kan man lave en mellemform, som USA, Canada, Frankrig, Storbritannien og Rusland, hvor man blander værnepligtige eller frivillige soldater med fastansatte. Så er halvdelen fastansatte, og halvdelen er frivillige soldater, som i USA, eller 30% og 70%, en eller anden variation. Det er nok især de forsvar, der gerne vil sende soldater til andre lande, der laver en blanding. Og så kan man lave noget fantastisk her, ligesom Polen, Letland, Tyskland, Danmark, og til dels Norge, Sverige, Litauen, hvor man primært bemander med fastansatte, men 5, 10, 2, 1, 7, 10, 12% af de militære styrker består af værnepligtige. Jeg har kigget på Norge med forundring. I har angiveligt 45.000 uddannede værnepligtige, og jeg tror, at de er fornuftigt uddannede. Men I har jo overhovedet ikke organisationen, strukturen og våbnene til at bruge dem i en konventionel krig. Så I har 45.000 let infanteri. Jeg er sikker på, at det føles godt ud fra en patriotisk vinkel, men militært set er det ikke en god idé, hvis man altså vil kæmpe en stor krig. Der tænker jeg, at Norge har lidt hjemmearbejde på den front. Hvad er det, I gerne vil med jeres forsvar? Skal det kunne kæmpe mod Rusland, eller handler det om at skabe en patriotisme blandt de unge? Den balance kunne I måske arbejde med. Man kan sige, at blander man fastansatte med ikke fastansatte, så kommer man meget længere for pengene, ligesom amerikanerne og briterne, og især de lande, der forsvarer eget territorium. Er man i mellemgruppen, så er det expeditionary, og er det hernede, så er det bare beskæftigelsesforsvar, hvor hensynet til de fastansatte trumfer interessen i at skabe militær kapacitet, og sådan er det i store dele af Vesteuropa. Storbritannien, Frankrig og Tyskland kan ikke producere militær kapacitet. Hver af de tre lande kan stille en brigade, 5.000 mand, med svag logistik på 30 dage. Det vil sige, at Tyskland, Frankrig og Storbritannien er militært set ikke specielt relevante mod et land som for eksempel Rusland. Er det her en anderledes måde at se verden på, end den man normalt ser? Ja, det er det.
Meget ofte hører man, at NATO har 4.000 fly, og så 100-300.000 soldater, hvad ved jeg. Men hvor gamle er de? Hvor trænede er de? Og er der balance i forsvarene? Se, det er et spændende spørgsmål, som jeg forsker i. Nu vil jeg sammenfatte dansk forsvars- og sikkerhedspolitik, som det er i dag. Vi er helt sikre på, at Rusland er ufarlig for Danmark, og ufarlig for NATO, og ufarlig for Baltikum. Fordi NATO er så afsindigt stærk. Det er axiomatisk. Vi har besluttet, det er sådan, og intet skal forandre det. Der vil gå mange år, før der bliver brug for dansk militær kapacitet, så det giver mening, at vi forøger budgettet i løbet af de sene 2020'er og frem mod 2030. Vores fokus det er derfor på jobskabelse fortsat. Og så har vi rigtig mange halvhjertede indsatser, hvor Danmark lover at deltage i det ene og det andet og det tredje i Afrika, Arktis og Baltikum, Mellemøstens, Østasien, cybersikkerhed, antiterror og mange andre ting, og grænsevagt, som forsvaret også har været involveret i. Og tag den med ro. Der sker jo ikke noget. 2033 er et fint årstal. Og nu næste år, så kommer der dog et forsvarsforlig. Blandt andet fordi nogen fra NATO og fra USA og Tyskland har sagt til Danmark, at det vi gør måske virker lidt utilstrækkeligt. Men der sigter politikerne på, siger de, at lave et 10-årigt forsvarsforlig, fordi så slipper de for at tænke på forsvar i 10 år. Eller, som de siger det, så får forsvaret arbejdsro, og forsvaret vil meget gerne have et 10-årigt forsvarsforlig, fordi så slipper man for politisk indblanding. For rigtig mange officerer i Danmark, der er politikerne et problem. Jeg tillader mig at se det omvendt. Det er manglen på politisk interesse, der er et problem, men det er jo mit synspunkt. Så det, jeg forventer at se, det er langsomt ufokuseret militær kommunal kompleks forsvar mange år fremover, så I kan se frem til 5-10 år, før Danmark kan stille noget som helst. Indtil da, der vil ikke være en brigade, artilleri, panserværn, luftværn. Vi vil ikke have krigsskibe, der er egnet til indsats af Østersøen. Vi vil heller ikke have søminer og ubåde. Vores havne og flyvestationer kan ikke sikres, og vi vil ikke have krigslogistik eller krigsammunition. Så det er det Danmark, som Norge, Sverige og Finland skal samarbejde med. Så håber jeg, at jeg ligesom har malet spillepladen op for jer. Så vil jeg dog sige, at Danmark er i mine øjne ikke helt uvigtig. Der er danske muligheder i et samlet NATO-Norden, hvis Danmark en dag tænker anderledes. Jeg synes bare, det er væsentligt her at trække frem, som Christa, min udmærkede svenske kollega, gjorde. Der er jo mange forskellige problemer her. Mindst tre afgørende. Der er en russisk trussel mod Atlanterhavet. Russerne har formentlig kapaciteten til at afskære civil skibstrafik fra USA til Europa i en kort periode, men det er også lang tid nok. Der er en trussel i nord. Og der er en trussel mod de tre baltiske lande og Østersøen, som involverer Bornholm, Gotland, Ålandsøerne. Og jeg forestiller mig, at Helsinki også kunne komme under et militært pres. Jeg forestiller mig ikke, at Rusland inviterer det sydlige Finland, fordi det ville bare være så dumt. De laver heller ikke øvelser, der antyder, at de kunne finde på at invadere det sydlige Finland, fordi det ville bare være for dumt. Derimod de tre baltiske lande. Rusland taler åbent om, at de tre lande skal Heimens Reich i Ruski Mir, i det russiske verden, eller Lebensraum, eller fløjt, man vil kalde det. Og så er der det gamle gode had mellem Polen og Rusland, som også har et betydeligt potentiale. Der er mange ting, der kan gå galt. Men jeg vil sige, de her meget adskilte forsvarsopgaver, en ude i havet, en i nord og en i det Østersøområde, kalder måske på en ny måde at organisere NATO's stabe på. Det er så ikke en ny måde, det er genindførelse af en gammel måde. Lige nu der er den måde, NATO er organiseret på, ikke egnet opgaven ifølge min beskedne vurdering og andres også. Det må være de to nye NATO-medlemslande, Finland og Sverige, der sammen med Norge overvejer, hvordan organiserer man bedst NATO til at styre det kæmpe område med de enormt forskellige problemstillinger, der er. Jeg tror ikke, I skal regne med Danmarks hjælp, i det vores strategiske syn ikke har en modenhed, der gør det egnet til det. Jeg vil gerne fokusere på Baltikum, fordi det er der, jeg ser den mest akutte trussel. Rusland er ikke Sovjetunionen. Deres styrker er meget, meget mindre, end de var, og de har ikke kapaciteten før om højt og tidligst 5-10 år for at begynde at erobre Sverige og Nordtyskland eller sådan noget, og selv det forudsætter en enorm russisk oprustning.
Vi har et Rusland, som i dag involverer Kaliningrad, og vi har den lille bitte åbning mellem Polen og Litauen, Suwalki-åbningen, Suwalki Gap, og det er der, hvor NATO kan forstærke Estland, Letland og Litauen i en krise. Det vil være meget nemt for Rusland at lukke Suwalki-åbningen, det er 70 km mellem Kaliningrad og Hvide Rusland, som jo reelt bare er et russisk protektorat. Fra Kaliningrad kan man sende skibsmålsmissiler ud, og i den her zone, der er måske 50% chance for, at disse missiler ødelægger et vestligt civilskib. På lidt længere afstand, så falder det måske til 20%, og er vi ude på den maksimale afstand, så er missilet måske 5% effektivt. Altså jo tættere på, jo bedre rammer det. Det er jo også sådan med håndvåben, når det gælder mig. Rusland har også et udmærket luftværn, som dækker Suwalki-åbningen og Kaliningrad, og selvfølgelig det vestligste Rusland. Og igen, jo længere væk man kommer fra, hvor de russiske missiler er, jo mindre er deres træfsikkerhed. Hvis der er en krise, hvor Rusland lukker for Suwalki-åbningen, så kan NATO forstærke de baltiske lande af søvejen ved at sejle til Estland og Letland, til Riga, Ventspils, Pärnu og måske Tallinn. Jeg vil dog sige, at det russiske modtræk, det kunne være at stationere missiler på en estisk ø, på Gotland, som Christa også talte om, eller på Bornholm. Og på den måde ville man kunne lukke søvejen til Baltikum. Det ville så betyde, at forstærkningerne til de tre baltiske lande skulle gennem Sverige og sejles over ad denne vej. Jeg vil sige, at risikoen mod Gotland er i dag markant mindre, fordi svensk forsvar har taget nogle gode indledende trin til at beskytte Gotland, og Ålandsøerne virker også rimeligt sikret. Men i Kaliningrad, der er de klargjorte kupstyrker klar til at tage Bornholm. 71. 20. landingsskibsbrigade, 336. marineinfanteribrigade. De er bare ikke i Kaliningrad lige nu. De er på Krim og i det sydlige Ukraine, hvor de får en masse tæsk. Men hvor lang tid tager det fra de hjemme i Kaliningrad, til de kan angribe for eksempel Bornholm? Der vil jeg sige 3-6 måneder, så kan de være genopbygget nok. Og selvfølgelig vil det være bedre med et år eller to. Men jeg ser Rusland som særdeles ustabilt, og Putins styre som marginalt. Og jeg ser den russiske interne debat og samtale som ekstremt revanchistisk og syg. Og jeg derfor mener, at Rusland er ekstremt farligt for Estland, Letland og Litauen, fordi det er de tre nemme lande at tage, der er svagest forsvaret. Hvad kan Danmark gøre i fremtiden? Hvis der kommer en ny politisk militær tænkning, og man ser Rusland som farlig for Danmark, Norden og Baltikum og NATO, så vil det også være Danmarks ønske at styrke NATO ikke i 2033, men i 2023. Der er også en betydelig risiko for, at USA vil være optaget enten af sine egne interne stridigheder eller af Kina som en strategisk rival. Hvis Danmark ønsker at have et forsvar af en anden karakter, så kunne man forestille sig fire prioriteter. Og det er altså dem, jeg har kommet i tanke om, men det skal jo være en politisk diskussion i Danmark med militær input. Og der kunne man fra dansk side vælge at støtte Baltikum og på den måde redde NATO. Man kunne sikre Danmark, både befolkningen og de host nation support, altså baglandsoperationer, der skal til. Man kunne støtte i Arktis, det gigantiske område, og så kunne man selvfølgelig fortsat hjælpe i Afrika og Mellemøsten. Danmark har også betydelige fordele. Vores værnepligt er mærkeligt nok af meget høj kvalitet. Selvom de får en usel uddannelse uden mening, så er de højt motiverede. Og jeg vil så også sige om mig selv og mine kolleger, det kan godt være, at vi tilsammen producerer utrolig lidt. Men givet vi fik et strategisk formål og nogle klare opgaver, så er jeg ret sikker på, at vi kunne gøre det ganske, ganske godt. Det er ikke personelkvaliteten, der fejler noget i dansk forsvar, med få undtagelser. Og så er danske borgere generelt forsvarsvenlige, hvis de bliver fortalt, hvordan situationen er, ønsker de at bidrage både til NATO og til Norden. Men lige nu, så er det her et smukt billede på Danmarks situation. Det her er fra 1937, og det er vores selvopfattelse og omverdens opfattelse, og der er ikke noget nyt der siden. Det var, hvad jeg havde at byde på.
For nu i alle fald er der nogle direkte spørgsmål til min præsentation, så tager jeg dem gerne. Ellers så lad os tage den under debatten senere i dag. Tusind tak. Bare et spørsmål. Du nevnte ikke Grønland og Færøyene, som har en nyvunnen selvstendighet og selvstendighetstrang når det gjelder forsvar og sikkerhet. Kan du si to ord om det? Jeg tror, meget få danskere forstår, hvor stærk den grønlandske selvstændighedsfølelse og ønske er. Jeg tror, at Grønland erklærer sig selv selvstændigt inden for få år. Det handler om selvrespekt. Ønsket om selvstændighed er ikke bundet i økonomiske fordele og ulemper. Det er en følelse. Og jeg håber sådan set, at Grønland erklærer sig selvstændigt og går op med sig selv. Ønsker de at være en del af Danmark, Norge, USA, Canada og måske endda vender tilbage til Danmark som et fuldgyldigt medlem af et rigsfællesskab. Det vil være fantastisk. Men forsvarsmæssigt har Danmark ikke noget at tilbyde oppe i, omkring Færøerne og Grønland, fordi vi har så få og små og ligegyldige styrker, og alting, der er vigtigt, foregår under vandet, ikke på vandet eller på land deroppe. Og plus, amerikanerne skal nok sørge for det i det her tilfælde. Så Grønland og Færøerne er for mig bare en støtteindsats for Danmark, men det er ikke alle, der ser det sådan i Danmark. Tak skal du ha, Jeppe, for et veldig engasjert og godt innlegg. Da, jeg glemte å si en ting i stad. Den seansen, alt vi gjør nå, filmes slik at det vil bli tilgjengelig etterpå på nettet, hele seansen som sådan. Men det som ikke blir tilgjengelig på nettet, det er det dere har nå. Nå er det en pause med kaffe fram til halv. Ja, da er vi klare igjen. Og da, ikke overraskende, så er det det finske perspektivet som gjenstår, før vi da etter lunsj tar den norske dimensjonen. Og når det gjelder å presentere den finske synet på Norden i NATO, så har vi vært så heldige å få den finske attachéen her i Oslo, Janne Kempas. Han vil holde innlegget sitt på engelsk. Men i spørsmålsperioden etterpå så er det helt greit med norsk eller skandinavisk. Så det går fint, men innlegget vil være på engelsk. Så vær så god, Janne. Admiral, mine damer og herrer. Jeg kan begynne med min svorsk eller skandinaviska. Før jeg startet attaché-jobben her så jobbet jeg som luftvernsbataljonschef oppe i Rovaniemi. Och det har varit lite snack om luftvärn här också. Vi har inte nog luftvärn i Finland, men vi har mycket mer än våra västliga naboer. I den här presentationen ska jag gå lite genom finska NATO-processen. Lite fakta om finska försvaret. Det kommer att komplementera dessa två presentationer vi hört. Och sen vilken betydning den här NATO-medlemskapen kommer att ha för försvar. Nu blir det engelsk. Augustin Ehrensvärd wrote in the 18th century a note for the Finnish people that was inscribed in marble and it can be found in Suomenlinna fortress outside of Helsinki. And translated into English, text reads, "Posterity, stand here upon your ground and never rely on outside help. Eftervärd stå här på egen botten och icke lita på främmande hjälp." This is something that has guided us Finns through centuries. Fighting the Soviet Union during the Second World War made this feel even more accurate. We will always be alone against the Russians. After the war, one of our late presidents, Mauno Koivisto, he summed up Finland's grand strategy in one word: survival. So that has guided through history after that. During the Cold War we stayed as neutral as we could, and after the Cold War ended we joined the European Union and thus our neutrality ended, but we still stayed militarily non-aligned.
Until these days, the Finnish foreign and security policy relied on four pillars. One, strong national defense and security. Two, Western integration and partnerships. Three, the international rule-based system. And four, well-functioning relations with Russia. As Russia started its invasion against Ukraine in February, two of these pillars crumbled down. And even earlier in December, when Putin made his speech and declared that NATO should not be allowed to take new members, this was a defining moment for the Finnish leadership. The president had said many times that was a moment he started thinking, this cannot be tolerated. If the Russians take away our choice, then staying outside of a military alliance will not be our choice. It will be Putin's choice. And this was the moment our road for NATO membership really started in Finland. Before this year, the popular support for NATO membership in Finland had been quite low. For many years, and it was very steady. A poll made 2 days before the Russian invasion started, the support for NATO membership had risen to 53%. And in May, it was already 76%. So we came from around 20-30% up to over 70% in a matter of months. It has now been 9 months since Russia invaded Ukraine. And in that time, Finland and Sweden have applied for NATO membership, and 28 out of the 30 countries have already ratified our membership and still waiting for ratifications by Hungary and Turkey. As the Finnish country, we are seeking to become NATO member full stop. Nothing more, nothing less. So we will not have any particular requests or reservations for joining, or that would be setting preconditions for our membership. And our profile in NATO, that will develop naturally over time and according to changing circumstances. Even though we are not NATO members yet, the positions we find ourselves right now strengthened considerably our status, because most of the countries have ratified our membership. And that signifies that we are regarded worth the protection of Article 5 and the NATO's nuclear deterrent. When we finally become members, it's precisely the preventive effect of the joint deterrent that is the most significant addition to our security. As NATO members, we will participate in the planning and building of the deterrent made by the whole alliance. This is the protection we don't have being outside of NATO. And finally, now we are in a situation where we can rely on outside help and do not stand alone against the Russian threat. Our NATO membership would not mean that we could start neglecting our own national defense, just the opposite. Finland's membership will double the border NATO currently holds with Russia. Both for Finland and NATO, it will be of utmost importance that Finland will continue primarily taking care of its own territory, ensuring that the Nordic area will hold under any circumstances. When we coordinate the defense in the north, this will have a stabilizing effect in the northern Europe and also in Europe as a whole. And also the membership will now banish all the restrictions we have for cooperation within the Nordic countries. And it is important to stress that Finland is not seeking to build any kind of a bloc within NATO. We want to look at the Baltic Sea region as a whole and also look at the alliance as a whole. So we are not just saying what can NATO do for us, we are also thinking what we can do for NATO, committing to the security of the whole alliance. This week, on Thursday, the government of Finland presented a proposal for joining the North Atlantic Treaty Organization. This proposal takes into account all the different impacts
the membership will have on Finnish legislation and other treaties. And this can be taken into process for the parliament, even though not all the members have ratified our membership. And the final decision by the president will be done after all the ratifications have done. We have also elections coming up in Finland, and that will mean that the parliament stops working in the beginning of March. And also for Turkey's side, they will stop working because of elections sometime mid-February. So we hope this is moving along quickly. When I was a few weeks back in Reykjavik, one of the US State Department persons said, he used the word I really liked, the imminent NATO membership of Finland and Sweden. Now I will a little bit look at the defense forces and what the impacts are on us. Russia has always been a neighbor in the east, and from our body it always will be there. And we have designed our defense to meet the challenges posed by the Russian threat. We have always been looking at Russia. Even when some thought that eternal peace had come to Europe, we in Finland, we didn't let our guard down. Back in the mid-90s, we joined the Partners for Peace program, and after that, we have building the defense forces to be compatible with NATO as good as it can be. So we have been working for that in a long time. Of course, for the defense forces, the most important effect of the membership would be that we would be in the common defense and covered by the security guarantees of the Article 5. We in Finland, we have been used to talk about the preventive effect of defense. We haven't been talking about deterrence, because rarely a small country deters a bigger one. But now that we become NATO members, we can maybe start talking about the deterrence also in the Finnish defense. And one big contribution for the Finnish defense would be the capabilities that a small country cannot afford to acquire independently. You were in your presentation talking about some capabilities, should they be NATO capabilities or maybe Nordic. But that will be a big thing for us. And of course, sharing and receiving air and maritime situational awareness is a big thing, and being in the common air and missile defense. And also, in the Nordics, we would have increased security of supplies for defense material. Since May, as we have been NATO invitees, we have had the right to attend most of the NATO meetings and committees, and many documents that have not been earlier available for us, they have been now released, and thus we have been able to make the preparations for being full members. Even though we have been developing the interoperability for years, being fully integrated in NATO will still take a long time. As we've seen in the previous presentations, Finland and Sweden's NATO membership will change the military strategic setting in the North and the Baltic Sea region. From a Finnish perspective, we are asking, what is the most efficient way to organize the deterrence and defense in the region? That is the essential question, how to connect the Finnish national defense with NATO structures and defense plans. And from our point of view, the solution should benefit both the Finnish national defense and the defense of the alliance as a whole. And this will be the guiding principle when the Finnish defense forces evaluate our stand on how to organize defense in our region. And also, we need to take into account what can we contribute to the common defense outside of Finland's borders. But as we share a long border with Russia, that also needs to be taken into consideration when making these decisions. So as a NATO member, our task will be to defend Finland as a part of a larger NATO defense plan. There have been some public discussions about command structures for northern areas and should we be a part of the Baltic defense.
All this will be considered based on the considerations I just mentioned. We need to have enough forces in Finland. What is the best solution for the alliance and the Finnish defense? But the discussions are ongoing with NATO and our closest partners in quite many levels how to solve the challenges. Military defense of Finland will remain the core task of our defense forces. And we will continue to decide the principles for the implementation of military national defense. We will also continue with the bilateral and multilateral defense cooperation. As mentioned about the FISE cooperation that has been going for very deep for over 10 years. Even though we become NATO members, that will continue. Also, we have good cooperation with Norway, with cross-border training for the air forces, and now with the forces up in the north. And we have also started this fall the negotiations with the United States on an agreement on defense cooperation, as is ongoing in Denmark, and Norway has finalized it. And the agreement will provide a framework and a legal basis for the regular defense cooperation between the countries. So the defense cooperation network that we built up over the years that has proven to be very good in this situation when we applied for NATO membership, but we are not in yet. There's been a lot of exercises with the good partners in Finland and thus securing our position. Then going to conscription. NATO membership doesn't mean that we would abandon general conscription in Finland. We are calling in yearly over 20,000 conscripts every year through the military service. And that will continue. The age groups, they will rise for the next few years and then they will start going down. 19,000 reservists did the refresher training this year, and these numbers will be going up the years to come. So the basics for conscription or the voluntary service for women will not change. It will be still voluntary for women. And also the participation of conscripts in activities of defense forces outside of Finland's borders will be voluntary, and the same principle applies to reservists. As we have had this general conscription for the male population, we have a reserve of 900,000 persons for our wartime defense forces that have a strength of 280,000. The strength of the Finnish army is 180,000, and that is not a force that anyone thinking about invading Finland can oversee. That numbers mean something, even though they are made up of reservists. You have showed the figure of the wartime structure, 93% are reservists, but they are very good. The war in Ukraine has shown that we have made many good decisions. The way we have built up the Finnish defense forces, the structures, the equipment we have today, they are suited to face an enemy we see fighting the Ukrainians today. The will to defend Finland, that's the cornerstone of our defense. And we have been measuring this since the 70s, and in April the survey made shows that 83% of Finnish population is ready to militarily defend the country. And the question is, are you ready to take arms and defend the country even if the outcome is insecure? So 83% of Finns agree. So that's the highest number ever recorded. What will be the possible changes and consequences for our paid personnel?
That will be specified when the negotiations go on with Finland and NATO. But we have been benchmarking both Norway and Denmark, and thank you for the support. And we see that we probably need from 100 to 150 officers or NCOs sent to NATO command structures. And upon that, we have the force structures and NATO agencies. And over the coming years, we see a need in all personnel groups to go up with the amount of paid personnel we have. Our national command structures we have in Finland, they will most likely stay as they are today. But it is possible that we need to build some kind of high readiness force of professional soldiers due to NATO readiness requirements. Then onward to money. One objective agreed by all the NATO countries was to spend at least 2%, and I think that was by 2024. To be there. Not everybody is there yet. We in Finland, we have increased the defense spending quite substantially the last 2 years. Last year, 2021, we spent 3.3 billion euros on defense, and then it was 1.35 of the GDP. Next year, we will use over 6.6 billion euros. So that's a 100% increase. That will be 2.4% of the GDP. So we meet NATO's military criteria. We have a strong national defense that is also adapted working together with other NATO countries. And in all, as I mentioned earlier, ordered material projects, as we became Partners for Peace members, we have started implementing the NATO standards into all the acquisitions we have made. So the most of the equipment we have today is compatible with the NATO standards. During the few recent years, we have made big decisions for acquisitions for Air Force and Navy, and that's one reason why the budgets are going up. And these capabilities acquisitions will give capabilities for the whole defense forces. At the end of last year, we announced that we will buy 64 F-35 fighters for a price of 10 billion euros. And we aim at full operational capability in 2030. So this means that in a few years, with the Danish and the Norwegian F-35s, we will have over 140 fifth generation fighter jets in Scandinavia, in addition to the very capable Swedish JAS Gripens. So that is something that Russia needs to take into account. That will be a major air power if you compare it anywhere else in Europe, even though the area is quite big, as you said. We have also decided to replace some of our old Navy vessels with four new multi-role corvettes that will be in use in the end of 2020s. Some might call them frigates. They are quite big for corvettes, but for some reason we like to call them corvettes. And that will give additional capabilities for our Navy. And cooperation with Finland and Sweden is probably going on the longest time between the navies, and this will give additional capabilities on the Baltic Sea when we get the new corvettes. And also the capabilities of the Finnish Army are improved with various acquisitions, because we don't have one big system, but a lot of systems we improve over time. Just this week, the US State Department confirmed a possible foreign military sale to Finland concerning guided multiple launch rocket systems worth 540 million euros.
And the war in Ukraine has shown how important the long-range guided munition is in modern warfare. And this is how the US State Department described the sale. The proposed sale will support the foreign policy and national security of the United States by improving the security of a trusted partner, which is an important force for political stability and economic progress in Europe. It is vital that the US national interests to assist Finland in developing and maintaining a strong and ready self-defense capability. Finland intends to use these defense articles and services to increase its national stock, bolstering the land and air defense capabilities in Europe's northern flank. The increased national stock is critical to Finland's defense and deterrence due to the deteriorated security situation in Europe. Finland will have no difficulty absorbing this equipment into its armed forces. So this was given out this week. As you can see, we are doing our part in making sure that the northern flank of NATO will be secured, and we are also looking forward to doing this together with our future allies in Scandinavia. The cornerstones of Finnish defense are the general conscription, the will to defend the country, comprehensive defense and capability to defend the whole country. These will not change with our NATO membership. We are ready for NATO membership, and we are ready to defend the alliance wherever it is needed. Thank you. Da det tid for hvis det noen som har et spørsmål eller to. Takk. Prøve å gi deg mikrofonen så vi får det med på tape. First of all, thank you very much for a very nice and interesting glimpse into Finnish thinking and the Finnish traditions, which are quite different, I think, from both Sweden, Denmark and Norway. I have two questions to you. The first is that I think you take it for granted that Finland quite soon will be a full member of NATO. But you mentioned there are still some obstacles, 28 or 30 countries they are in favor, but there are two members remaining. That is Turkey and that is Hungary. And my question is, are there any real obstacles in their opposition towards the proposal of accepting Finland, or is this only more or less a tactical issue which would easily be solved during this year? That was question one. Question two is about the will to defend Finland, which you described as very strong. You are the only country in the Nordic region which has still general conscription. And I wonder, what does general conscription and initial military training and service mean for the will to defend a country? If you could reflect a little on the impact of the general conscription of the will to defend the country, it would be very interesting. Thank you. Thank you. I am confident that we will be NATO members. It's too big of a thing for Hungary and Turkey to decide that Finland and Sweden would be outside of NATO once 28 of the countries agree. So it's basically a matter of time. Okay, we will hear later about these issues. Then about general conscription's meaning for the will to defend the country. I mean, it's of utmost importance, because then the whole society is in some way engaged in the defense of Finland, because everybody knows somebody who's done the military service. It's the son or the brother or the father. So it goes to the whole society, and that's why we try to do everything that we can have still the general conscription. And we have done calculations. What would it cost
to have a professional army. And the amount of troops units you get is very low with the same money that we use for our current system. But conscription is very, very important for the will to defend the country. Takk skal du ha, Janne. Da det lunsj. Og så, det står 40 minutter, men det jo alt for lenge. Slik at vi klarer oss med 30, for da klarer du å finne ut, for da det runde tider når du skal tilbake igjen. Da blir det halv og ikke 10 over halv. Så da begynner vi igjen på halv, så får vi 10 minutter ekstra til spørsmål etterpå. Så da lunsjen servert der ute hvor det var kaffe I stad. Klokken halv, og vi klarte det, spise på 30 minutter. Det gikk veldig fint. Nå det en glede for meg å introdusere Øystein Bø, som har lang erfaring fra tjeneste I Utenriksdepartementet. Og tidligere har han blant annet vært nestleder for NATO-delegasjonen I Brussel, leder for utenriksministerens sekretariat, og første ambassadesekretær på ambassaden I Sarajevo. I 2010 så ble han komitésekretær for utenriks- og forsvarskomiteen på Stortinget, og ble I 2013 utnevnt til statssekretær I Forsvarsdepartementet. I 2018 tiltrådte han stillingen som Norges NATO-ambassadør I hovedkvarteret I Brussel, og en stilling som han hadde fram til sommeren 2022. Øystein Bø nå tilbake I landet og fortsatt I utenriksdepartementet I stillingen som spesialrepresentant for nordisk og baltisk sikkerhetspolitikk. Han opprinnelig utdannet jurist og har vært advokat, og siden vi nevner at alle har vært offiserer, så har han da lavest offisersgrad som fenrik I infanteriet. Det riktig, eller ble du løytnant? Du ble løytnant, unnskyld. Og som høyeste utdanningsnivå I forsvaret så har han sjefskurset på Forsvarets høyskole. Ambassadør Øystein Bø, scenen din. Takk skal du ha, Knut. Og det veldig bra å være her med, hos Reservistforbundet. Som du sa så hadde jeg jo selv et par stjerner på skulderen, så jeg kunne vært en av dere. Det kanskje like greit at det ikke ble krigsskolen, for da hadde jeg hatt disse eksamensnervene som vi gjør snart om. Som du nevnte så har jeg pratet jeg som NATO-ambassadør I midten av august og har begynt av denne nye funksjonen som spesialrepresentant for nordisk og baltisk sikkerhetspolitikk og en viktig oppgave der blir jo I hvert fall I første fase å være ressursperson for Sverige og Finland jeg har vel sammen nesten 9 år på NATO og har vært og så det dette liksom ferskvare så I neste fase vil det jo også bli viktig å se sammenhengene mellom Norden og Baltikum, mellom det som skjer I Østersjøen og det som skjer I Nord. Det tenker jeg, og den sikkerhetspolitiske dimensjonen av det. Det jo allerede gått mer enn 8 måneder siden Russlands brutale angrep på Ukraina. Jeg begynner litt der, og det må vel betegnes som et av de mørkeste øyeblikkene I europeisk historie på mange ti år. Og det russiske angrepet på Ukraina kom også til å prege det meste arbeidet I NATO opp mot Madrid-toppmøtet I slutten av juli. Jeg har vel deltatt, tror jeg, på 9 eller 10 NATO-toppmøter opp gjennom årene, og det som var I Madrid var klart et av de mest substansielle og et av de viktigste. Og en av de vanskelige sakene der var jo Finlands og Sveriges medlemskapssøknader I NATO. Som var en direkte følge av Putins aggresjon, som flere har vært inne på I dag. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle få oppleve det I min karriere, og det var flere som var der. Jens Stoltenberg jo sitert på at han har sagt at Norge kommer til å bli med I EU før Finland og Sverige blir med I NATO. Og så viste krigen da med all mulig, som også Obersen var inne på, med all mulig tydelighet, det skarpe skille mellom allierte og ikke-medlemmer, artikkel 5. Og etter rask og stor bevegelse I Finland og Sverige når det gjaldt spørsmålet om NATO-medlemskap, så leverte de 18. mai inn sine medlemskapssøknader. De har faktisk datert 17. mai, så det skal vi ta, liksom, synes vi veldig hyggelig I Norge.
Og det ikke sånn at vi drikker ikke nok, ikke så mye champagne I diplomatiet som mange tror, men akkurat den dagen så ble det faktisk boble på den islandske delegasjonen med alle de fem nordiske før lunsj. Og så hadde vi ikke da noen indikasjoner på problemer fra noen medlemsstater, men det endret jo Erdogan på med sin versjon av tyrkisk basar. Og Stoltenberg var jo sentral opp mot Madrid og I Madrid Stoltenberg hans folk for å finne en løsning som ga Sverige og Finland invitee-status. Han ble sittende en time alene med Erdogan og liksom holdt han I rommet og virkelig, virkelig la inn en innsats for å få til dette, og det tror jeg Finland og Sverige veldig oppmerksom på. Og hans besøk nå til Tyrkia denne uken var også en del av et element I det engasjementet han har vist for å få Finland og Sverige inn I NATO. For meg så var det klart et av de mest emosjonelle øyeblikkene mine, mer enn 32 år I UD og omkriglingde herligheter, å få undertegnet tiltredelsesprotokollen for Finland og Sverige med den finske og den svenske utenriksministeren I rommet. Og så det da ratifikasjonsprosessen. Og allerede 4,5 måneder etter at Finland og Sverige leverte medlemskapssøknadene, og knappe 3 måneder etter at vi undertegnet tiltredelsesprotokollen, så hadde 28 allierte ratifisert, også som Oberst Kempas var inne på. Og dette er historisk, og kan ikke sammenlignes med noen tidligere NATO-utvidelser. Vanligvis så vil det gå minst et år før land som Spania, Nederland, land med togammersystem, har kunnet ratifisere. Og dette sier noe om den brede støtten Finland og Sverige har blant allierte. Og så, som det ble pekt på, så gjenstår Ungarn og Tyrkia, og det har knyttet seg spesielt, det ikke så veldig usikkert hva som ligger bak den tyrkiske, men det har knyttet seg litt spekulasjoner og litt usikkerhet til hva som ligger bak den ungarske sendrektigheten. De tyrkiske innvendingene, som jeg sa, vel kjent og retter seg nok I første rekke mot Sverige. Finland har, I hvert fall slik jeg ser det, litt sånn tabloid, har på mange måter bare lov til å slutte med ting de allerede ikke gjør. Så og blitt med litt I dragsuget. Men det handler også om tyrkisk innenrikspolitikk. Det handler også om et kommende presidentvalg I Tyrkia, som må holdes før juni neste år. Og det handler om at man sier at Erdogan kan få 1-2% ekstra stemmer på denne saken. Og det også da interessant at det faktisk bred politisk konsensus I Tyrkia om at dette det riktige å gjøre. Så har det vært møter på ulike nivå. Disse trilaterale samtalene har vært videreført etter sommeren, og de beskrives som konstruktive. Og det forventning om et nytt trilateralt møte på statssekretærnivå ganske snart. Men det har blitt litt utsatt. Sveriges nye statsminister Ulf Kristersson, han har valgt å ta med seg videre Magdalena Anderssons statssekretær med ansvar for forhandlingene, Oskar Stenström, for å sikre kontinuitet. Det tror jeg et lurt trekk. I samtaler som jeg har hatt med svenske og finske kolleger, så gir de uttrykk for at de ikke ønsker å gi Tyrkia bedre kort ved å uttrykke, signalisere utålmodighet eller bekymring for prosessen. De sitter nå ved bordet sammen med NATOs råd, og de trygge på at de på et eller annet tidspunkt vil få det medlemskap på plass. Så får det ta den tiden det tar. Vi vet ikke da hvorvidt om Erdogan vil holde prosessen helt frem mot valget, eller om han vil på et tidligere tidspunkt vil si at nei, men nå har vi fått det vi trenger. Dette min fortjeneste å bruke det I valgkampen. Det det veldig mye usikkerhet om. Den nye svenske regjeringen har jo allerede lagt seg på en litt tøffere linje mot PKK, og dette kan påvirke prosessen. De siste nyhetene I dag om at den svenske utenriksministeren har uttalt at de også tar avstand fra YPG, som den syriske avleggeren til PKK, slik tyrkerne ser det. De nok også med på å påvirke denne prosessen, og det nok ikke tilfeldig at det kommer noen dager før statsminister Kristersson reiser til Ankara tidlig neste uke. USA har så langt ikke involvert seg eksplisitt I denne trilaterale prosessen. De sier at dette må dere tre håndtere selv. Men samtidig så det jo de som mener at USA en viktig brikke I det spillet som nå pågår, gitt at Tyrkia ønsker å kjøpe seg moderne, oppgraderte F-16,
efter att de blev kastade ut av F-35-programmet på grund av att köpa anskaffelsen av det ryska luftvärnssystemet S-400. Och det är en lite sån här är det mycket hearsay. Någon säger att Tyrkien säger att nej det blir ingen ratifikation för vi får flyna, men amerikanerna någon säger att amerikanerna säger att nej nej det får inte fly för det ratificeras, så det kan bli en liksom catch 22 då, men detta är liksom sån lite hearsay. I Ungern så sa statsminister Orbán tidigare i höst att han önskar att vara den sista som ratificerar. Och vi vet inte helt varför han sa det. Da ungarske oppositionspartier för en måneds tid siden föreslog behandla ratifikationen umiddelbart, så blev det nedstemt bland annat med stemme från Orbáns parti. Och så har detta bilde ändrat sig något. Orbáns stabschef han sa för ett par veckor sedan både till pressen och så till den finska ambassaden att Ungarn vill sätta igång ratifikationsprocessen i november med sikte på att ratificera i december i år. Så jag tror uttalelsen you can count on us blev brukt, så får vi se då hvordan det går, men det är ingenting som tyder på att Ungarn nå vill utsätta detta mer. På norsk sida så är vi har vi nära kontakt med Finland och Sverige, och vi gör det vi kan för att stötta. Det är en del av den jobben jag gör bland annat, men också nära kontakt mellan FD och försvarsstrukturerna på mer som jo är liksom konkretiserar mer. Begge land har varit klara på att de ser lite Norge när det gäller vem de ska vara i NATO. Och mitt intryck är att om jag far för att förnärma vår svenska gäst, mitt intryck är att Finland har kommit något längre i förberedelserna än det Sverige är. Och det skyldes nog både det faktum att man på svensk sida kommer lite senare igång för att det socialdemokratiska partiet måste sortera ut de politiska utfordringarna där och också valg och den försinkelsen som det skyldes. Men bägge länderna är väldigt gott igång. Och de ser att de har ett långt lärret att bleke. Dagen efter undertecknandet av tillträdesprotokollen så öppnade alla himlens sluser sig, för då kom alla dokumenten och all informationen från NATO till Sverige och Finland, och det var så en tsunami av information. Och det första frågan är vad gör vi med allt detta? Hvor skal det sendes, hvem må se det, og så videre. Men det er jo en prosess som nå er godt i gang, og som de begynner å få tak på. Men det er noen utfordringer som man liksom ikke ser, som ligger mer sånn på den byråkratiske siden. Og så er det utfordringer knyttet til, blant annet, som du også må forholde deg til før du blir medlemmer. Og en av disse er jo knyttet til det pågående arbeidet med militært planverk og tilknytningen til NATOs kommandostruktur som man har vært inne på her. Og et dilemma her er liksom litt at mens vår oppfatning er at Finland og Sverige ser litt til oss når det gjelder hvem de skal være, så ligger de sikkerhetspolitiske utfordringene i motsatt retning, liksom litt sånn Janus-ansikt. Og for valget står da mellom det kontinentale kommandoen i Brunsum eller den atlantiske kommandoen i Norfolk på østkysten av USA. Det var det enkelte allierte som har pushet veldig på for å argumentere for eksempel for Brunsum. Vi har sagt at vi nok kommer til å ende opp med Norfolk. Og her er det også hovedkvarteret til USAs andre flåte som vil være viktig dersom det blir behov for forsterkning over Atlanteren. Og samtidig så har vi vært klare til Finland og Sverige på at dere må velge det som er best for dere, og vi stiller selvsagt opp som diskusjonspartner dersom de skulle ha behov for det. Og så tror nok jeg at det pågående arbeidet med et nytt regionalt planverk i NATO, når det kommer på plass, så vil ikke valget av operativt hovedkvarter være utslagsgivende militært, men det vil selvsagt bli satt i en politisk kontekst, og det kommer til å bli tolket i det videre og det brede, og for det ene og for det andre. Det er forventninger om at vi får en beslutning i NATOs råd om dette i løpet av våren. Og hvis Finland og Sverige da enda ikke er medlemmer, så vil nok ikke beslutningen formelt berøre dem. Men vi må anta at det vil ligge elementer i, eller føringer i de militære rådet, som kommer fra SHAPE til militærkomiteen og som skal videre til NAC. Og det vil derfor være viktig at Finland og Sverige er tidlig ute og jobber aktivt i SHAPE for å bidra til å forme det som kommer derfra. Og så er det et annet spørsmål som har vært inne på her, det er spørsmålet om og som landene søker informasjon hos oss om, det er spørsmålet om kjernevåpen, anløps- og basepolitikk.
samt våre retningslinjer når det gjelder alliert aktivitet I Finnmark, men det tror jeg mer for informasjonsformål. President Nynäste har vært krystallklar på at Finland vil gå fullt og helt inn I NATO uten reservasjoner, og Christer sa jo også det I sted når det gjaldt Sverige. Men så tror jeg nok at begge land har nok merket seg vår politikk når det gjelder anløpspolitikk og kjernevåpen, men det en nasjonal politikk, og det medfører ingen reservasjoner knyttet til NATO-medlemskap som sådan. Vår forming av vår politikk om kjernevåpen kom ikke før midt på 50-tallet. Og da hadde vi vært medlem I NATO mange år, så hva man gjør her blir ikke nødvendigvis sett på som noen reservasjon til NATO. Det en nasjonal politikk som landene står fritt til å holde innen NATO. Og jeg må si at jeg personlig har vanskelig for å se at vi får atomvåpen, kjernevåpen utplassert I Sverige eller Finland, men det vil nå tiden vise. Da jeg vokste opp, så var det en finsk president jeg husker, og det var Urho Kekkonen. Han var liksom den finske presidenten. Han sa en gang at sikkerhet ikke handler om å reise gjerder, men om å åpne dører. Og for 4 uker siden vel nå, så viste president Niinistö I Oslo til det gamle finske ordtaket om at kosakken tar alt som sitter løst. Og Finland har en innsikt om Russland som det verdt å lytte til, og de vet som oss mye om det og betydningen av å kombinere åpne dører med et sterkt og troverdig forsvar, om betydningen av å holde orden I egen hus. Og I dag så handler faktisk mye om å feste det som sitter løst. Selv om Tyrkia holder igjen når det gjelder ratifikasjonen, så det ingen allierte, og det mener jeg inkludert Tyrkia, som innerst inne I tvil om at finsk og svensk medlemskap styrker alliert og regional sikkerhet og stabilitet. De begge to netto sikkerhetsleverandører med godt utbygget forsvarsevne, og når de kommer inn I NATO, og dette mener jeg ganske viktig, så vil alle allianseforhold I Norden, I Nord-Europa være avklart. Da vil Nord-Europa være enten NATO-land, eller Russland. Og det vil ikke lenger være noen det man kaller for gråsoner I vår region, og jeg mener at det I seg selv vil være en stabiliserende faktor. Og så vil vi utvilsomt få et nærmere og tettere nordisk sikkerhetspolitisk og forsvarssamarbeid. Samtidig som også du var inne på, Robert, så det noen I alliansen som litt bekymret for at vi kan få en nordisk blokkdannelse I NATO. I NATO så opptrer alle medlemmer individuelt, alle allierte individuelle allierte, og det er ingen formell koordinering av posisjoner og så videre, og det et av de få stedene hvor det ikke et EU-samråd. Og dette litt av den historiske begrunnelsen for at man bekymret for at land som samarbeider så tett som Norden kan komme opp med fasttømrede posisjoner som vanskelig å endre. Og dette også viktig for oss. Vi heller ikke tjent med at EU plutselig kommer inn I NATOs råd og sier, ja, men nå EU-landet lagt seg på dette, så nå har vi forhandlet det, så nå blir det vanskelig å endre. Og da Storbritannia var I EU, så var de på en måte garantisten mot at dette skjedde. Etter brexit så har vi sett I NATO at blant annet min franske kollega, hun prøvde så godt hun kunne å dytte mer EU-koordinering. Så derfor det viktig at vi fortsatt skal samarbeide nært I Norden, men vi skal ikke fremstå som en blokk med omforente eller fastlåste posisjoner. Og så tror jeg at det også vil bli enda klarere sammenheng mellom det som skjer I Østersjøen og det som skjer I nordområdene. Dette vil uvegelig føre til at vårt sikkerhetspolitiske og forsvarssamarbeid vil styrkes, og det faktum ser vi allerede nå på forsvarssiden når forsvarssjefen og dere ser på muligheten for å endre navnet og innretning på vår store vinterøvelse Cold Response, og kaller det Nordic Response. Og så tror jeg vi skal være oppmerksom på at selv om det mange likhetstrekk mellom Sverige og Finland, så vil de nok ikke fremstå som eneggede tvillinger I NATO. Vi vil nok se at når de vel inne I alliansen, så vil finske og svenske målsettinger og interesser reflektere ulike strategiske kulturer, og også kanskje enda viktigere den ulike geostrategiske beliggenheten. Jeg tror at for eksempel
Men Sverige da vil kunne bli et viktig oppmarsjområde for NATO-aktivitet i Nord-Europa og i Østersjøen, så vil nok Finlands innretning, litt som du var inne på, være preget av deres lange grense mot Russland. Ikke bare Finland nært til St. Petersburg og de store befolkningssentrene i Russland, men de vil også som oss grense mot Kolahalvøya og Russlands nordflåte og kjernevåpen second strike capabilities. Så alt dette oppsummert, med unntak av de tyrkiske innvendingene, så det altså, når det gjelder, og det jo særlig Sveriges holdning til de terrorismeutfordringene som Tyrkia opptatt av, så det ingen allierte som i tvil om at finsk og svensk medlemskap vil styrke alliert og regional stabilitet. Og så det mange som stiller spørsmål, hva vil det bety for Norge at Finland og Sverige blir med i NATO? Norge har jo på mange måter... Vi har sagt, min gamle sjef da jeg var statssekretær, brukte jo det ofte, at Norge NATO i nord. Og finsk og svensk NATO-medlemskap vil jo gjøre at vi vil jo ikke lenger bli alene om det. Og jeg mener, i den forbindelsen så har vi hatt en diskusjon om synergier, om å styrke hverandre, hva skal vi gjøre, og det viktig, men vi må altså ikke likevel glemme artikkel 5, nei, artikkel 3, om individuell og kollektiv styrking av egen forsvarsevne, og den gjelder fortsatt. Mange snakker om artikkel 5 når det gjelder NATO, men artikkel 5 uten artikkel 3 egentlig ikke verdt så mye. Det artikkel 3, i mine øyne, som den viktigste i NATO, nemlig at landene holder orden i eget hus. Så vi må derfor alle fortsatt styrke våre egne nasjonale forsvar, og samtidig så må vi se etter områder der vi kan jobbe enda tettere sammen, og få mer ut av de store ressursene vi legger inn i vår sikkerhet. Luft har blitt nevnt mange ganger her i dag. Jeg tror at med de danske F-35-ene så vil vi få 250 fjerde- og femte generasjons kampfly. Det en formidabel styrke. Det ikke mange regioner i alliansen som kan skilte med det samme. Jeg tror at man der nødt til å se litt på hvordan kan vi utnytte disse kapabilitetene. Selvfølgelig skal man ha nasjonal kontroll over det, men også se på hvordan kan vi utnytte disse sammen. Og så mener jeg personlig at et av de områdene hvor det virkelig ligger til rette for samarbeid, det jo i forsvarsindustrien. Men jeg også veldig klar over hvor vanskelig det med tanke på selvforsyning, med tanke på arbeidsplasser, med tanke på alt det symboltunge som ligger inn i den nasjonale forsvarsindustrien. Men jeg veldig enig med det Christer Edvardsson sa om at samordning gir utvilsomt mer bang for the bucks og bedre avskrekking. Og så det sånn at dersom det verste skulle skje, så vil forsterkninger til Finland fra USA mest sannsynlig gå via Norge. Jeg så din sjøveien inn i Østersjøen. Samtidig så tror jeg det enklere å blokkere veien inn i Østersjøen enn det å blokkere veien inn til norske kysten. Og da må vi på norsk side være i stand til å legge det rette for det. Det gjelder havner, det gjelder beskyttelse av det som kommer, og så vil vi jo da få et særlig utfordring når vi kommer til Tornio, for der må man skifte hjulsett på jernbanevognene på grunn av sporbredden. Men det vil være, tror jeg, et viktig element som vi må gjøre enda sterkere, det selve mottakssiden og transitten fra Norge. Og så vil vi da... Og så vil det da med to nye allierte som grenser til Østersjøen, så vil Sør-Norge bli viktigere enn det har vært før. Det ser vi allerede. Vi ser hvordan amerikanerne for eksempel interessert i baser som Rygge for å ha en bakere base for innsats for eksempel i Østersjøen. Så det vil også, jeg tror Sør-Norge kommer til å bli viktigere enn det har vært på mange år. Og så vil vi fremdeles være det NATO-landet som grenser til Norskehavet og til Barentshavet. Så vi må fortsatt holde et årvåkent blikk på det russiske bastionforsvaret og det såkalte GIUK-gapet, som du også viste frem. Hva det vil bety for vår innretning, skal ikke jeg svare på. Vi har en forsvarskommisjon som jobber med det nå, men at vi må ha enda sterkere fokus på det maritime, det jeg ikke i tvil om. Og så det en ting som egentlig ikke hører hjemme her, men som jeg nevner veldig kort, eller strekker ikke tiden til, og det betydningen av å jobbe enda tettere sammen på det som vi kan kalle samfunnets motstandskraft eller resilience. Vi behøver altså ditt forsidebilde. Ekspedisjonen Øst for Bornholm viser jo med alt mulig tydelighet hvor viktig det kommer til å bli.
Og der har i hvert fall de skandinaviske landene, Sverige, Finland, Sverige og Norge med våre totalforsvarskonsepter, har et veldig godt utgangspunkt. Og det sånn at vi blir sett til i alliansen. Sverige, Finland og Sverige har allerede jobbet mye med dette i NATO. Og vi blir sett til i alliansen når det gjelder dette området. Men oppsummert så det altså ingen store skritt som tatt siden tiltredelsesprotokollen ble undertegnet. 28 land har ratifisert. Vi har stor tro på at, eller jeg ganske overbevist om at dette kommer til å gå i orden. Det tar bare litt tid. Og det ingen som frykter at Sverige og Finland ikke vil bli medlemmer. Spørsmålet bare når. Og vi vil fra norsk side fortsette med vårt arbeid med å gjøre det vi kan for å støtte både Finland og Sverige. Jeg tror jeg gir meg der. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Øystein. Det tid til et lite spørsmål her fra salen, hvis det ønskelig. Du skal få mikrofonen. Jo, du snakker om at vi skal øke samarbetet innom forsvarsindustrien. Men Norge og Finland samarbeider jo redan gjennom Patria og Kongsbergsgruppen. Og de har nyligen kjøpt opp mye fra Finland, så jeg bare lurer på om hur Sverige og Danmark i så fall liksom inngår der på noe vis. Norge og Finland har jo allerede, i hvert fall på eierstruktursiden, ganske tette bindinger, fordi at Patria er jo halvparten av Nammo, og Kongsberg er halvparten av Patria. Men det er jo, en ting er liksom å ha en eierstruktur, en annen ting er at man også faktisk må få på plass det praktiske samarbeidet, og at alt liksom kan bli sømmeløst. Og så er det en utfordring i Sverige med å få svensk og finsk og norsk ting til å gå sammen. Rett og slett. Jeg tror det mye å hente på å se på synergier der, men samtidig så vet jeg ut fra erfaring med å ha jobbet med dette i mange år, at akkurat forsvarsindustrien vanskelig å få til godt samarbeid om. Du ser den samme utfordringen i EU, hvor man har 17 ulike kampvognplattformer, mens man kunne klare seg med 2 eller 3. Det hadde spart masse penger, og som kunne vært brukt til andre ting, hvis man klarer å samordne dette. Men med for å komme tilbake til Europa, når du har et land som Frankrike som insisterer på å lage alle sine kapasiteter selv, så er det liksom sånn, det er ikke så enkelt å få til. Men jeg tror, det var derfor jeg sa, personlig så tror jeg det ville vært mye å hente på å finne måter å samarbeide enda bedre på industrisiden. Mye penger å spare, rett og slett. Da var det ikke flere. Takk skal du ha, Øystein. Siste foredragsholder kontreadmiral Solveig Krei. Hun sjef for operasjonsavdelingen, eller jeg fikk lære nå at det heter operasjonsdivisjonen i forsvarsstaben. Hun har tidligere vært nestkommanderende i samme avdeling. Solveig Krei har hatt stillinger i Sjøforsvarsstaben, Forsvarets operative hovedkvarter, som J579, altså ansvar for plan, øvelser og sivilt samarbeid. Og hun har vært sjef for ubåtvåpnet i Norge. Hun har også tjeneste fra Afghanistan og som stabsoffiser i den franske marinens hovedkvarter i Toulon. Hun regnes også for å være verdens første kvinnelige sjef på ubåt på Kobben-klassen i 1995. Og hun har også vært sjef på Ula-klassen på KNM Uredd. Som høyeste utdanningsnivå så har hun videreutdanning ved Royal College of Defence Studies i London i 2018-2019. Kontreadmiral Solveig Krei, vær så god. Først av alt, tusen takk for invitasjonen til å komme hit. Og jeg jobber med Norden i mitt daglige virke. Porteføljen min inneholder nordisk forsvarssamarbeid. Og Norge har formannskap ut 22, og så tar Sverige over til nyttår. Og jeg må si det har vært utrolig givende å være med på den reisen
Og det er jo krigen i Ukraina, eller det som startet med, vi så oppbyggingen av alt dette her. Det er det som har vært motoren og driveren, og som også har brakt Finland og Sverige til det standpunktet å søke medlemskap. Så vi har vært, det er mange historiske datoer og begivenheter, helt fra uttrekkingen av Afghanistan høsten 2021 til der vi er i dag. Jeg har valgt også å se på det her som Norge i Norden og i NATO. NORDEFCO som nordisk forsvarssamarbeid er jo ikke noe nytt, men vi kan vise til ganske sånn enkle og mindre resultater. Slik at når vi har en ting om krigen som pågår, så er det det som er motoren, som jeg sa. Sånn. Jeg har lyst til å ta utgangspunkt i et kart, for at geografien betyr noen ting. Norge som Finland, det å være nabo til Russland, det betyr noe. Vi har aldri senket garden. Det er viktig å ha bilder på hva som skjer, og Finland har en mye lengre landgrense enn det Norge har med sine 198 kilometer helt opp i nord. Men vi har en stor maritim grense som går helt opp til Nordpolen, så det skal vi ikke glemme. Og Norge har stor økonomisk zone. Vi har nå Norske havet, og vi har det Nordatlanteren der det ligger. Og Danmark har også interesser i denne sfæren. Forsvarssjefen skal gi et militær råd våren 2023. Samtidig så pågår det en forsvarskommisjon og en totalforsvarskommisjon. Så det er hvem som kommer og hvilken rekkefølge, det vet ikke jeg, men jeg håper at de fokuserer nok på dette med å nå 2%. Den har ikke vi nådd i Norge, og vi har jo et bruttonasjonalprodukt som øker ganske mye, og spesielt nå i disse tider med energileveranser til Europa, slik at vi skal jobbe ganske mye for å nå den. Hva betyr dette for Russland? Vi har vært inne på dette med Østersjøen. Slik vi ser det, så har altså Østersjøen blitt et NATO-innhav. Og jeg tror jo ikke noe på at forsyningene kommer gjennom stredene. Göteborg er fremdeles Norges viktigste havn, og det er viktig for hele Norden. For russerne så betyr det at Kaliningrad er blitt enda mer inneklemt enn den har vært tidligere. Og med uforutsigbarhet, hva gjør de på sikt? Det er det ingen som vet. Trusselen er der fremdeles, og vi har sett det tidligere i dag med avstanden til Sverige og til de nabolandene, hva dette betyr. Andre slags emne på Kola blir kanskje viktig. For Norge så betyr det at Norge blir kanskje mer en flanke og en transittnasjon, og ikke bare lenger Norge som NATO i nord, men noe mye mer. Så det er helt klart at det betyr noe for mottaksområdene som vi har allerede, og hvordan vi skal utvikle den på vår side av grensen mot Sverige, men også hvordan dette skal tas videre. De transatlantiske forbindelsene er viktige for Norge, men de er også like viktige for hele Norden. Og det gjelder, når det gjelder mottak, men det gjelder også varetransport i det daglige. Det er lett å se at varene vi har er i butikker, men de kommer jo dit på en måte, og de kommer ikke bare med fly. Hovedparten av det vi får av gods og varer, det kommer sjøveien. Men det er litt sea blindness overalt i verden å forstå dette, men også de strategic lines of communication som vi har sett nå, hvor viktig dette er, det som er under havoverflaten.
både med kabler for kommunikasjon, men ikke minst også på gassrørledningene som vi har. Så det blir et økt behov for alliert mottak. Blir det en endring for alliert trening og øving? To NATO-nasjoner til i Norden vil også være attraktivt for NATO-nasjoner for trening og øving. Det vi som har kunnskapen om å drive krigføring i de områdene her. Så det å tro at NATO skal sende styrker fra Spania eller Italia og ha et kort vinterkurs, det er ikke det vi baserer oss på. Og som ambassadøren her sa tidligere, artikkel 3 er utrolig viktig. Vi skal ha det vi har, og så skal vi forsterke dette. Så hva betyr dette for Norden? De nordiske forsvarssjefene har laget et felles råd til sine respektive politiske nivå. Og vi ønsker å stå samlet, men så må vi også passe oss for at vi ikke blir en egen blokk, at det blir den nordiske blokken i NATO, som sagt her. Vi jobber med et felles nordisk forsvarskonsept, og på en måte første milepælen er Nordic Response i 2024. Og det er jo en norsk, faktisk, en øvelse. Det blir noen ganger betegnet som en NATO-øvelse, men det er norsk Invitex. Så der har vi erfaring fra å jobbe med de nordiske nasjonene. Jeg var selv ute i Indre Troms i vinter sammen med forsvarssjefene og besøkte et svensk hovedkvarter og et finsket. Og det er klart, med finsk, det er litt utfordringer med språk, men det får vi til. Og vi er kommet på god vei, og det får meg til å tenke på for en del år siden når Polen skulle bli medlem i NATO. De sa det viktigste, det var faktisk å lære seg engelsk. Så det med språk, men det vi konstruerer noen problemer noen ganger, så jeg er helt sikker på at det er ikke det som skal være hindringen. Så vi skal samordne ressurser i fred og krise, og kanskje i krig også. Artikkel 5, vi vet jo ikke hva vi får inn til nasjonen, men det betyr noe på det vi gjør i dag. Det er jo det som er å vise avskrekking, at vi har styrker og at vi kan jobbe sammen. Og det har blitt henvist til at vi har ca. 250 jagerfly til sammen, og en cross-border training som vi har gjort over flere år. Det er en suksesshistorie i NATO. Og så driver vi på å videreutvikle dette her, slik at vi får et felles luftbilde og hvordan vi... Så det er faktisk der vi har kommet lengst på samarbeidet på luftsiden. Så der har vi noen ting til å få til, og så tror jeg dette skal bli ganske bra. Felles logistikk. Vi har jo totalforsvaret i de respektive landene, og... Ja, det er forskjellig sporvidde på togene. Det er det i Europa også, og det er faktisk utfordrende i dag med å krysse grensene. Vi har toll, og vi har... Så dette er for å... Det var i orden under den kalde krigen. Så vi må tilbake til... Men det er jo det er ting vi får til. Og vi brukte Trident Juncture i 2018 og fokuserte veldig på totalforsvaret. Så vi har en veldig bra bakgrunn for å jobbe videre med dette. Når det gjelder landmakten, så er vi litt, litt forskjell på hvor vi er konsentrert da, mellom Norge, Sverige og Finland. Men det jobbes godt sammen på her siden og i alle domener. Altså de nordiske luftsjefene, de nordiske marinesjefene og de nordiske hærsjefene jobber tett for å se hvordan vi kan gjøre dette bedre. Så som sagt, vi skal lage et felles nordisk forsvarskonsept, og så skal vi det ligge, og det er overbygningen. Så skal dette da på et felles operativt, og så ned på grenene på detaljert. Så det er en ting vi har startet på, og det blir en av prioritetene til å videreføre i det nordiske forsvarssamarbeidet som skal gå, og håpe at vi får brukt dette i 2024.
Så vi må se på dette medlemskapet og til forskjellige trinn med milepæler. Det er utrolig mange gode ideer, helt fra med utdanning og bruk av reservister. Men det å få overbygningen på plass er utrolig viktig. Og så kommer det andre etter hvert. Så potensialet for at Norden skal utgjøre en større militær terskel, den er til stede. Og vi har tenkt, som Norge som har vært med i utarbeidelse av regionalt planverk og sammen med Danmark, vi har erfaringen her. Vi har laget planverket vårt sånn at vi kan klikke det rett inn i NATOs regionale planverk, og det er ideen med å gjøre dette i den nordiske planfamilien. Tilbake til da jeg dro til Bodø i 2014 og begynte med nasjonalt planverk og se hvor vi er i dag, så nå henger alt sammen. Norsk planverk er laget på engelsk, og det har gått rett inn i regionalt. Vi har vært en pådriver for å få inn nordområdene, for jeg har vært på konferanser i NATO der du så vidt ser tuppen av Syd-Norge. Og det er ikke akkurat veldig motiverende, og det er jeg sikker på at det er mange andre som har gjort det, men de har i hvert fall, kartene er endret, det er de. Slik at det planverk, vi har en planrevisjon som pågår i NATO nå, der er ikke Sverige og Finland med naturlig nok, fordi at de ikke er medlemmer, men ideen er videre, og når det neste gang kommer, så er det faktisk det regionen, og det er nå den skandinaviske halvøyen, og se det under ett, hva det er. Det er vi som har kunnskap. Det er ikke de som sitter på kontinentet i Brunsum, eller de som sitter i Norfolk som har det. Det er det oss som har. Ja, behovet for mer fleksibel flyt av ressurser mellom landene, som sagt. Og det er logistikken, altså infrastrukturen, det er store områder, men det er begrenset med infrastruktur. Så det betyr noe, det er tid og ressurser som skal forflyttes. Og den avstemmingen vi, med totalforsvaret, vi er organisert forskjellig i våre respektive land, så det å forstå hverandre og hvordan vi kan eventuelt gjør dette bedre også. Og nå har jo Sverige i ny regjering lagt dette inn under Forsvarsdepartementet og viser viktigheten av dette. Så vi skal utnytte i det vi gjør. Vi har likhet i fred, krise og krig som motto i Norge, og det betyr at vi skal ikke organisere ting annerledes enn det vi har i det daglige, sånn at vi skal i hvert fall legge til rette for at dette skal fungere høyere opp på konfliktskala. Så for NATO så betyr jo dette her også at det er en større landegrense med Russland, og det blir mer ekstra kvadratkilometer å forsvare da. Er det militære tyngdepunktet flyttet nordover og østover? Ja, det er kanskje. I hvert fall når vi ser på hvor Russland holdt til. Og det er to store militærmakter som kommer inn i NATO, Sverige og Finland. Det ble nevnt her med tall og kapasiteter, så det er absolutt, det betyr noen ting. Og så har, jeg tror det kommer til å gå ganske fort å få Sverige og Finland inn i NATO og kom med i prosessene, for de har jo allerede vært med ganske lenge. Så det ble reflektert fra Baltikum når de skulle bli medlemmer. Det tok litt lengre tid. Så det mentale er absolutt, det har vært til stede over flere år, og det skal gå, jeg ser i hvert fall for meg at det skal gå ganske bra fort fremover. Så vi skal ha et mest mulig felles planverk for å forsvare Norden, inkludert totalforsvaret, og hvordan styrkene skal være. Det skal være enkelt nasjon, skal ha sine styrker, men hvordan kan vi knytte enda bedre til hverandre? Det er tingen. Så
hvordan IKT-en skal være, det betyr noen ting. Men vi håper vi slipper at det går så fort her at det blir medlemmer, at vi slipper å lage en nordisk løsning og for deretter å gå over på en NATO-løsning. Og artikkel 3, som nevnt tidligere, det skal nasjonene skal ha, er pålagt å ha et troverdig forsvar, og integrering går foran spesialisering. Så for mange år siden så snakket vi litt spøkefullt om at hvis vi ble ett Norden i NATO, så kunne Finland ta hærmakten og svenskene luft og Norge det maritime. Slik blir det ikke. Så vi ser at det er store muligheter på mange områder. Vi har ikke vært innom på det industrien, men vi ser det jo i dag med donasjoner til Ukraina, hvor viktig dette er med standardisering. Så stakkars Ukraina, så får utrolig mange forskjellige varianter av materiell som blir donert. Bare det er en utfordring. Så det er mange erfaringer å ta med seg fra den situasjonen de står oppe i. På space er vi jo i ferd med å dra i gang, så det er kanskje der vi kan sette i gang noe felles, tenker flere da. Og en del på cyber og på IKT. Så våre nasjonale forhold og de hensynene, de kommer nok til å bli videreutviklet ettersom forsvarssamarbeidet går, og ikke minst etter at Finland og Sverige har blitt medlemmer. Det foregår en bra samarbeid på etterretning, på industrisamarbeid, på forskning og utvikling. Og vi har tanker om utdanning. Vi liker å tenke at vi er veldig like, men vi er litt forskjellige, og det ser vi også i vanlig business, at vi har forskjellig kultur. Men den etablerte praksisen vi har, og hvor vi er i dag, det skal vi bygge videre på. Og vi har et felles operativt hovedkvarter i Bodø i dag. Det kan vi bygge videre på i en overgangsfase eller hvor det. Vi har ikke konkludert med noen ting. Og vi ønsker å, nå har jo statsministeren nå vært ute og i pressen og sagt at vi ønsker å være i Joint Force Command Norfolk. Dette er ikke bare militære løsninger, men det er høyst politisk. Så det ser vi at vi kan gi råd, men så er det en del politiske hensyn som må tas med. Så vi skal hjelpe Finland og Sverige så godt vi andre som er medlemmer i NATO. Vi har Island, Danmark og Norge som har vært det en stund. Og vi er litt sånn mentorrolle og kan gi råd, men ikke noe mer enn det, tenker vi. Men jeg ser det i hvert fall helt fra toppen, at de nordiske forsvarsministerne står ganske så samlet. Det samme skjer på forsvarssjefene, og så bruker vi de mekanismene vi har. Og det er operasjoner og krisen i Ukraina som er driverne i det her, og som gjør at vi får fortgang i våre prosesser. Så jeg tenker jeg stopper der. Så har vi tid til litt diskusjon. Takk skal du ha, Solveig. Jeg synes det er interessant når kartene vris på denne måten, for du er inne på artikkel 3, og Norge, Sverige og Finland er altså isolert rent geografisk i NATO, og det viser jo hvor viktig artikkel 3 er. Men det viser også noe annet, og det er i en artikkel 5-situasjon, så vil altså alt substansielt av forsterkninger inn til Norge, Sverige og Finland, det må komme sjøveien. Man kan fly inn selvfølgelig noe, men det substansielle må også inn sjøveien for å understøtte operasjoner i det området. Det var bare en refleksjon som sikkert mange andre også har sett. Det er tid for noen spørsmål til Solveig, og så før vi går over på og får alle foredragsholderne fram.
Tusen tak for en meget fin gennemgang. Jeg har et spørgsmål, som er til Norge, og sådan set måske senere til Sverige og Finland. Det er jo klart, I gerne vil modtage forstærkninger og beskyttelse fra NATO. Men er I også villige til at hjælpe Estland, Letland og Litauen til at blive beskyttet mod Rusland? Jeg spørger også som dansker, for en af de gode ting, Danmark har gjort, er, at vi har en permanent bataljon i Letland. Hvornår kommer der en norsk bataljon, en finsk bataljon, en svensk bataljon til Estland, Letland og Litauen, så I aktivt bidrager til at styrke NATO, hvor NATO er svagest? Ja, vi har jo forpliktelser til NATO, så de skal fortsatt være til stede. Og det er klart, når vi ser på regionen her, så blir Estland, Litauen og Latvia, de blir liggende litt sånn inneklemt da, og med at de har Kaliningrad og Svalbardkorridoren mot Polen. Så det er jo helt klart vi skal, det er også en dimensjon i dette her. Så den er ikke uteglemt. Jeg vet ikke om Finland og... Jeg ønsker å svare noe på det. Vi har jo fortsatt et kompani i Litauen. Vi har fortsatt i Litauen. Så jeg tror nok Enhanced Forward Presence, den er kommet for å bli. Andre spørsmål nå til admiralen. Da tar vi en liten kunstpause. Bare bli stående i ro, eller hvil på stedet. Og så flytter vi fram noen stoler. Ja, da ser det ut som folk begynner å komme tilbake, så da har vi en liten drøy halvtime igjen til debatt. Og jeg må jo nok en gang da takke de fremmøtte innlederne for ekstremt spennende og nyttige foredrag, og veldig relevante, også veldig åpne også fra de som også har litt formelle roller. Synes jeg har vært veldig åpne og bra, det setter vi veldig stor pris på. Og uten samlingen i det hele tatt, Øystein, så må jeg si at jeg også er veldig stolt av at dette finske og svenske søknaden om NATO-medlemskap skjedde på min vakt som ordførende i Nordisk Reserveoffiserspresidium. Det hadde vel neppe noe med det å gjøre, men allikevel så er det også noe vi har feiret og diskutert ganske mye der, kan jeg si. Den som kanskje er mest glad for dette, men som ikke er blant oss lenger og ikke har vært det på mange år, det er en ganske kjent fransk mann som står øverst på Karl Johan, Jean-Baptiste Bernadotte, altså kong Karl Johan, som har skrevet en rekke meget spennende militærstrategiske vurderinger av den skandinaviske halvøy, og på en måte argumenterer for den beslutningen som er fattet nå, selv om han ikke visste så mye om luft- og cyberdomene. Men han visste ganske mye om landdomene og sjødomene, og veldig mye om Russland og Europa for øvrig. Så det tenker jeg er bra, da får han fred, og det er jo betryggende. Vi skal overlate til forsamlingen her å komme spørsmål, men jeg har tre på en måte kommentarespørsmål, som hvis det er lite spørsmål dere kan komme inn på. Og både Øystein og Solveig var inne på dette med forsvarsindustri. Jeg skal ikke kommentere det siden jeg jobber i forsvarsindustrien, men jeg ville jo gjerne at dere skulle kanskje komme med, som du var litt inne på, Solveig, er det noen konkrete prosjekter som Norden kunne starte opp med, ser dere noe i fremtiden som kan bli felles nordisk? Det hadde vært interessant. Og så er det også det som jeg er helt enig i, men som samtidig er en veldig styrke for Norden, og det er det nordiske verdi og i stor grad språkfellesskapet. Det har i hvert fall jeg merket i min karriere, spesielt i forsvaret, men også i andre sammenhenger. Og jeg var på Balkan og var en del av det nordisk-polske samarbeidet der, hvor jeg opplevde at det allerede så tidlig var veldig sterkt. Og jeg så også da jeg var i attaché i Moskva, så hadde vi nordiske attachéer hadde et fantastisk samarbeid som alle de andre misunte oss. Og vi ser det også i det internasjonale reservistsamarbeidet at det nordiske samarbeidet er verdifullt og blir lyttet til uten at vi er en blokk. Så hvordan kan vi virkelig utnytte i NATO det at vi alle er NATO-medlemmer uten at vi på en måte tråkker over de grensene som vi vil oppfatte som en blokk? Hvordan kan vi få til det langsiktig? Og det siste er også basert på min egen erfaring som da
toårig generalstabsutdanning i Sverige på 90-tallet, ikke så lenge etter den kalde krigen. Allerede på de første taktikkeksemplene så ble jeg ekstremt imponert og overrasket over hvor offensiv den svenske tilnærmingen var på å møte motstanderen. Alt fokus gikk på å knekke russisk styrketilvekst i løpet av de første døgnene, i stedet for å vente på alliert forsterkning, som jeg var vant til fra Norge. Så hvordan kan vi på en måte, da vi Danmark og Sverige, men Danmark og Norge og Island, som er NATO-medlemmer, hvordan kan vi nyttiggjøre oss det som jeg er helt sikker på også er Finlands tilnærming, det å drepe russisk styrketilvekst i begynnelsen, kontra å vente, hvordan kan vi utnytte det i våre konsepter fremover? Det er på en måte noen tanker fra meg som dere kan komme inn på hvis det er tynt med spørsmål i forsamlingen. Men da er det åpent for spørsmål eller kommentarer hvis noen har det. Så vi sier gjerne hvem dere er. Ja, jeg har et spørsmål når det gjelder porten til Norrbotten, til vår finske bidragsyter her. Og det er at Ålandsøyene har vel vært demilitarisert lenge. Er det noen planer å remilitarisere Ålandsøyene? Ja, var det noen flere? Vi tar et spørsmål til før vi slipper til panelet, tenker jeg, hvis det er flere spørsmål. Det ser ikke sånn ut. Da tenker jeg at vi lar panelet styre seg selv, men så skal jeg si fra når jeg synes det blir nok. Vær så god. Ja, om jeg begynner med Ålandsøyene, det blir kort svar nei. Altså det blir fortløpende demilitarisert. Men Finland har jo plikt å forsvare Åland, og vi har planer på plass. Så det kommer å være som det er i dag. Men det gjør du lettere når Baltiska sjøen blir en innsjø, så, eller Östersjön, så gjør det mye, mye lettere. Sen har ju Sverige och Finland ett utmärkt samarbete när gäller marina sidan och amfibieförbanden. Ja, jag tror det är inte så många spörsmål här, så panelet må gärna kommentera på mina kommentarer eller varandras inlägg. Kort det du var inne på med industrien, som vi snakket litt om i sted. Det er en stund siden jeg holdt på med dette, men det var et prosjekt som vi ikke fikk til, og det var radar. Som jeg mener at det var et stort potensial for å kunne få til noe. Jeg har ikke noen konkrete prosjekter i tanken akkurat nå. Ellers så kan jeg også si, du nevnte Karl Johan, Einar Gerhardsen var jo veldig forkjemper for det nordiske. Han ble så deprimert da det ble NATO, ikke nordisk, at han dro på hytta og var ikke i Stortinget når Churchill holdt tale. Jeg kan jo si litt om industrisamarbeid. Jeg jobber ikke noe med prosjekter, og det er farlig å si noe konkret om prosjekter, men det er klart det å ha standardiseringer og at vi har samme materiell, så gjør det bare å se på F-35. Altså, det er en annen dimensjon, og vi har det samme materiellet, og vi skal i hvert fall tenke slik, er det noe vi kan gjøre i nordisk? Kan vi gjøre noe sammen? Enten det gjelder om vi skal et sted i en operasjon, eller det gjelder materiellsamarbeid, eller altså det gjelder utvikling og det gjelder utdanning. Vi skal tenke nordisk. Kan vi gjøre noen ting? Og jeg er helt sikker på at det er gode prosjekter som peker seg ut. Vi har en ting vi har en suksess på. Det er altså en felles nordisk battle uniform. Så den kommer den. Så der, det er noe, men det er greit å tikke noen sånne glassaker da, og så få det fram. Men det er helt klart at industrien er, og det har noe med integrated deterrence, som amerikanerne sier. Der er industrien, og det tror jeg vi ikke har utnyttet fullt nok. Ja, jag kan lite fortsätta med materialprojekt. Det finns ju en utvecklingsprojekt som vi nu gör tillsammans i Norden genom European Defence Fund. Det är alltså arktisk bevegelse. Och projektet kallas FEMOS 2. Men alltså vad är det nästa köret man kan bruka för tropparna upp i norr? Jag tror det är viktigt överhuvudtaget att man har utveckling i Norden, för vi har utvecklat speciella koncept eller materieltyper för Norden, som till exempel bandvagnarna.
Hade vi inte utvecklat dem så vad hade vi haft då för körtöj här uppe? Men det är avgörande. Jag tror också det är viktigt att man behåller en industriell kapacitet. Man vet aldrig vad framtiden har för sig. Vi upplevde ju i Sverige att i inledning av andra världskriget att England blockerade ju för oss att köpa flygplan från USA. Och vi hade mycket svårighet att få tag i försvarsmaterial. Vi köpte italienska jagare och som engelsmännen tog från oss i Färöarna när de stannade över natten. Och det var en hel del andra saker där. Så Sverige upplevde ju enorma svårigheter att få materiel inför andra världskriget. Och det är ju det som ligger bakom till att vi historiskt sett har haft en stor inhemsk utveckling. Och jag tror att man kan titta också på att se vem ska göra vad. Även om det är svårt. Alltså. Men man måste försöka komma någon vart på det här området om man ska spara pengar. Jag har två kommentarer vidrörande försvarsindustrin och militär industripolitik. I de senaste 20 år har det varit stort fokus på mycket avancerade plattformar, mycket fantastiska fly, fantastiska kampvagnar och inte ett fokus på att anskaffa ammunition. Der er ikke længere krigsammunition til de fantastiske platforme, vi ejer. Der er måske ammunition til et års træning og øvelse, men ikke til en krig. Vores forsvarsindustri er blevet nedskaleret, så meget af det, der konstrueres, er håndarbejde. Der bliver produceret en om dagen i en hal, hvor de står med kitler på. Det er ikke industri, det er håndværk. Så skalaen er helt forkert i forhold til den risiko, vi nu står overfor fra Rusland. Så mindre fokus på de avancerede platforme og langt mere ammunition vil være nødvendigt for at møde den russiske trussel. Det er en omstilling i tanke og en omstilling af industrien. Ja, tak for det. Da skal vi hvert øjeblik slippe til Jørgen Berggrav, og så er den svenske attachéen og dig, så jeg har set dere. Jeg har bare en liten kommentar, siden vår svenske ven Christer nævnte, at det var problemer at få tak i det man trengte, at general Ruge, som står på statur rett her borte, han hadde noe av de samme problemene i 1940, og det han gjorde var at han brukte en del oberster han ikke fant noe annet jobb til, de sendte han til Stockholm og London og andre steder for å prøve å skaffe noe, og de han hadde enda mindre bruk for, de sendte han til Utenriksdepartementets kommunikasjonsavdeling, og sa at sjefen der ble hans uvenn for resten av livet. Men Jørgen, vær så god. Ja, det er Jørgen Berger, pensjonert kontreadmiral. Tenkte litt skulle si, kommentere det der med nordisk eller materiellsamarbeide. Så jo hadde vi en studie i Forsvarsdepartementet for noen år tilbake, som var en svensk-norsk studie som gikk på gjensidig forsterkende forsvarsstrukturer, og hvor dokumentet ble skrevet på svorsk. Så blanding av svensk og norsk hele veien, veldig, veldig interessant prosjekt. Og den konklusjonen der var jo at vi ville spare cirka 20%, eller vi kunne øke kapasiteten vår, outputten vår med 20% hvis vi gikk til et fortettet og fordypet samarbeid over hele bredden. Mens det som jo også viste seg, det var at det må jo planlegges på sikt, og du må starte med at de operative kravene faktisk blir koordinert, og da snakker vi 20 år eller noe sånt. Vi ser det jo også med ubåtprosjektet i dag, liksom dette med kravene i forhold til Tyskland for eksempel, og harmoniseringen der. Men er det noe tiltak som går ut på det at vi i større grad kan koordinere de operative kravene som ligger foran prosjektene? Har man begynt å gå den veien? Så det, ja. Ja, da ser det ut som Jeppe vil kommentere på det først. Vi har den første koordination af operative krav i det fælles nordiske uniformssystem, hvor i øvrigt en stor del af leverancerne er fra Norge. Problemet ved det er ikke at blive enige om kravene, men skalaen. Det siges, at Danmark har bestilt 4.000 uniformer, Sverige 14.000, Norge 40.000 og Finland 400.000. Ja, takk. Er det noen som ønsker å kommentere på Solveig kanskje på harmonisering av operative krav? Ja, det vi ser på en del prosjekter, det er jo det at vi kommer inn i den nordiske dimensjonen for sent etter at de kravene
Og så må det også, som blir sagt her, at vi skal ha, vi skal jo ha 110% løsninger. Vi må ha godt nok å komme til det. Så vi må altså tettere inn på et tidlig tidspunkt, og det er alt for lang tid, 20 år frem i tid. Vi har hatt på ubåtssiden nå, men når du skal ha en ubåt som når svenskene har i Østersjøen og Norge, og den gangen Danmark var med ute i Atlanteren, så er det litt forskjellig. Sånn. Så, men jeg tror vi må, dette her er det utrolig mye å vinne på, så vi er nødt til å sette inn fokus på dette. Christer? Man måste komma ihåg att det har varit gränser här i Norden. Det finns riksgränser. All militär planering i Sverige har skett innanför riksgränsen. Och så inbäller man också att det varit i Finland. Men om man tillsätter en, till exempel i norra Norden här på Nordkalotten, en gemensam stab, då kommer officerare från alla länder börja fundera på problemen. Vad behöver vi för att kunna försvara detta område? Och det kommer ge de operativa kraven. Man måste börja där. Det är det som ger liksom att det, man kan jämka ihop sig. Man har ett gemensamt problem som man ska lösa. Sen jag startade den diskussionen då, så, men det som Jeppe var inne på, och jag tänker att på punkt 1, det blir inte det samma problemet med att få tag i utstyr när alla blir med i NATO. Då blir spelreglerna ändrat när det gäller exportkontroll, när det gäller slutbrukarerklaringar och så vidare. Och så är det ju vanskelig å få til høyteknologisk utveksling. Det er mye forskning, det er mye utvikling som ligger bak, så det er krevende og langsiktig å få til det, men det som Jeppe er inne på, at jeg tror Nammo har all sin håndvåpenproduksjon i Sverige og i Spania, og ingenting i Norge. Og liksom den typen ting tror jeg mener at det, der kan vi oppnå synergier på å dele litt på mer low-tech, altså. Men det är ju så att Nammo blev ju ett nordiskt företag egentligen, man tog upp som de interna delarna. Men det är också så att ha en industriproduktion, en försvarsindustriproduktion, det är också en säkerhetspolitisk tillgång. För då kan man alltså, vi har den här materialen ni behöver, och så får man se till att man får bra leveransvillkor och tidpunkter. Så det är viktigt att ha en bra försvarsindustri. Jeg har et godt eksempel, og det er når det gjelder space. Der er det skal være så sivilt som nødvendig, altså det er det som er driveren, så skal det kun være militært som nødvendig. Og det har gjort at vi faktisk, at disse prosjektene her går utrolig mye raskere, og den tekniske utviklingen går jo utrolig raskt, slik at vi må bruke det som er det sivile. Og jeg er helt sikkert på dronesiden, det å fly droner i arktiske områder, det er det vi som kan på Nordkalotten, slik at der kan det også være en ting. Men det gjelder å ikke begrense oss selv, men også bruke de mulighetene. Ja, takk for det. Jeg må bare komme inn med en liten korreksjon, Christer, fordi at da jeg gikk igjen på Kungliga militärhögskolan, så nästan varje gång jag var runt förbi Sverige så mötte jag en norsk regimentschef som mötte sin regimentschef på den andra sidan av gränsen. Och när jag la samman de svenska militära kartorna och de norska, så var gränserna på våra försvarsdistrikt och era militärområden var sammanfallande längs hela gränsen. Så det är viktigt att ta med det i precision. Stå för övrigt också i en mycket bra forskningsrapport som heter Om kriget kommit, som blev skrevet på 90-talet. Om samarbeidet mellom Norge og Sverige også når dere var alliansfrie. Da var det vår svenske venn. Vær så god. Ja, det er også her tilbake for Sverige og Norge. Ja, takk. Egentligen så var den föregående debatten mycket det jag tänkte kommentera, så att jag ska bara hålla mig kort och säga att jag tror att det kommer vara svårt att på kort sikt knyta samman försvarsindustrierna. Däremot hur vi gör upphandlingarna tror jag kommer att ske mycket snabbare. Och ett bra exempel vill jag påstå är när Sverige ska upphandla nya handeldvapen. Istället för att göra en lång utredning av det här så konstaterar vi att Finland håller på att köpa. Om det är gott nog för Finland så är det gott nog för Sverige. Och vi hoppar på att öka volymen och får ett bättre pris snabbare tid.
Och det där tror jag definitivt är något som vi kommer se mer av, i alla fall när jag lyssnar på de nordiska National Armament Directors. Hallå? Ja, hej. Jag heter Sandra Leine och jag är ursprungligen svensk och har bott i Norge i 3 år. Och mitt spörsmål till er som sitter i panelen är... Först och främst är det bara ett personligt intresse. Det går lite utöver det som vi snackar om nu. Men vilken försvarsmakt syns ni är den bästa i världen? Är det Israel eller vilket land är det? Ja, är det någon som önskar att svara? Det må, och visst ni är, jobbar i försvarsmakten så må ni ha kontroll på det. Jeg er partisk her. Jeg har arbejdet i de 3 baltiske lande og med Finland. Og jeg vil sige, at Finlands evne til at omsætte penge til militær magt er nok den bedste på jorden. Når det er sagt, de finske løsninger kan ikke automatisk overføres til andre lande. Men der er meget værdi at hente ved at tænke over, hvad Finland gør. Okay, men da har jeg et spørgsmål til, hvem har den tekniske militære udrustning, som er bedst i verden? Det er irrelevant, fordi det er kombinationen af det rigtige personel og det rigtige materiel, der gør en forskel. Man kan have fantastisk materiel og tabe krigen i Afghanistan for eksempel på kort tid. Ja. Men har Norge samarbejdet med Israel og deres forsvarsindustri? Det tror jeg ikke skal kommentere her, hvis det ikke det ligger utenfor på en måte mandatet her, tenker jeg. Jeg har for øvrig en kommentar til spørsmålet hvem som har det beste forsvaret, og etter å ha da jobbet 25 år i forsvaret og 16 år i næringslivet, hvorav da 14 år i en høyteknologibedrift, så uansett hva vi gjør, så er alltid den menneskelige faktor trumfer alt. Så jeg vil si at de som har det beste lederskapet, de har det beste forsvaret. Og det synes vel ganske tydelig litt lenger øst for tiden da. Da var det... Var det noen som ville... Jeg kan også lite kommentere. Vanligvis de har den beste forsvaren som forsvarer sitt eget land. Og det ser vi i dag i Ukraina. Øystein? Gjøre en kommentar når vi snakker om Ukraina. Så jeg kommer jo fra 4 år som NATO-ambassadør. En av de tingene som NATO gjorde når det gjaldt å støtte Ukraina etter 2014... var å bidra til at Ukraina i motsetning til Russland og den gamle sovjetæren fikk opprettet et NCO-korps, et korps av underoffiserer, som nå viser seg helt uvurderlig den måten de driver strid på. Ja, precis. Marcus Edward, jag föredrar idag Sverof, systerorganisation med NROF, men är också utväxlingsofficer och lärare vid FOS. Och min fråga är, hur ser ni på harmonisering av utbildning eller gemensam utbildning i Norden? Jag tänker allt från värnpliktsutbildning, NCO-utbildning, officersutbildning och även reservofficersutbildning. Hur kan vi nå mer effekter i det? För utbildning kostar ju väldigt mycket pengar. Tack. Det är svårt återigen. Vi försökte mellan Sverige och Finland att organisera en gemensam flygskola. Och det skulle vara möjligt. Flygutbildningen går i olika nivåer. Grundläggande flygutbildning, avancerad flygutbildning. Det skulle gå att göra en sån sak, men man har ju valt olika lösningar. Sverige och Finland har utbildningen nationellt. Norge och Danmark köper utbildningen. Och jag tror att det går att åstadkomma besparingar på det området. Och även inom andra utbildningsområden där man kan göra det. Vi har ju gemensam officersutbildning i vissa avseenden när vi byter elever och sådant. Det skulle gå att samordna också, tror jag. Men det är också lika svårt för då. Det är också arbetsplatser och det är också skolor och det är också traditioner hur man har gjort. I ditt fråga, i ditt spørsmål, där kom du till att säga att utbildning är ganska dyr, att det kostar många pengar. Tillade mig att vara fullständigt oenig. Det er dyrt ikke at uddanne.
Og det er nok den fælde, en af de fælder Danmark er gået i. Vi har set uddannelse, udbildning, som en byrde, der skulle minimeres. Det er en dårlig idé. Når det er sagt, jeg tror ikke, der er basis for et tæt samarbejde mellem de nordiske lande i udbildning direkte. Vi er forskellige lande, forskellige militære kulturer, forskellige geografier. Men der er et kæmpe potentiale ved, at vi udfordrer hinanden ved at mødes ofte på alle niveauer. Så forskellig udbildning, men en stor diskussion vil løfte os. Ja, jeg tror det kan være på enkelte områder, på kurs og på den, så det er jo nok, det er jo ting vi må se på, om vi kan, hvor vi kan utnytte hverandres kunnskap og del av best practice. Men jeg tror ikke på noe helt felles, altså hverken med høyskole eller krigsskole. Og vi ser det også i det sivile, altså det er forskjellig bedriftskultur. Norge og Danmark er utrolig forskjellig bedriftskultur, og det samme har vi med Sverige og Finland. Slik at kulturen betyr noen ting, og vi liker å tro at vi er mer like enn det vi faktisk er. Men det er helt klart, på noen områder så kan vi kjøre kurs og utdanninger. Ja, jeg synes det var en veldig spennende diskusjon. Jeg er veldig enig med Solveig. Jeg har bodd med familie i Sverige, i Russland og i Kanada. Og det landet som det var aller mest lett til å flytte med familie, var ikke Sverige, det var Kanada. For en nordmann, hva var det? Jeg heter Dag Tangen Olsen. Norfolk ble nevnt som et hovedkvarter for Norden. Sett fra USA, utgjør ikke da Norden og Baltikum ett område? Og spørsmålet er da, er Baltikum en del av denne norske, nordiske klubben? I nordisk forsvarssamarbeid så har vi, det er jo de fem nordiske landene, men så har vi også en pluss de tre baltiske, så på noen områder så møtes vi sammen med de baltiske, så de er ikke direkte, altså en del av det nordiske, men likevel så har vi de med på noen områder. Ja, altså, jeg skal ikke blande meg alt for mye bort til dette, men jeg tror det er viktig å se på kartet. Hvis vi snakker om det aller høyeste krisescenario, så begynner vi å snakke om forsterkninger. Og da vil Baltikum kunne få forsterkninger over land. Selvfølgelig forbeholds for Suflaki, Gapo og så videre. Mens Østersjøen er jo både en bro, men det er også et skille hvor man må få ting sjøveien. Så det er jo et element som skiller Norden og Baltikum litt grann. Så blir jo dette veldig, det er mange som har formeninger om hvilken force command som skal ha ansvaret. Det er faktisk en del av prosessen med når du driver utviklingen av planverket med kommando og kontroll. Og så er det egentlig den diskusjonen vi startet først med, hvilken kommando vi skal være under. Så jeg tenker, la de få lov til å kjøre planprosessen, og så blir det en diskusjon i det arbeidet der. Men vi har allerede diskusjonen, den har pågått ganske lenge, og hvor strekker vi grensen? Håvard Faller, vernepliktig rittmester. Det har vært snakket mye om samkjøring med utstyr, anskaffelser, vedlikehold og ikke minst operativ drift, så bør det være mest mulig likt.
Er det ikke da sånn at Norge bør hive seg på å kjøpe hyllevare av landbasert og sjøbasert helikopter som er identisk med våre nærmeste naboer umiddelbart? Jo, vi ønsker jo å bruke hyllevare av utstyr og ikke være med på utvikling. Da vet vi at det tar utrolig lang tid. Og så er det noe sånn at vi har hatt ganske på helikoptersiden likt. Så har Danmark trukket seg ut, og så... Så jeg kan ikke gå alt for mye inn i dette, men det er jo et ønske om, og som jeg sa, i fremtiden at vi tenker mest mulig likt. Og ikke lage egne versjoner og spesielle ting, altså. Hva er godt nok? Jeg skal ikke kommentere det egentlig det hele tatt, men jeg kan si at siden jeg jobber i forsvarsindustrien og er selger, da, så kan jeg bruke et eksempel fra Canada i forhold til det du sier, Håvard. Fordi at når du da møter kunden og presenterer et produkt, så presenterer du kanskje da hva som er mulighetsrommet. Og da er det sånn at jeg på innsiden da, noen ganger har ristet på hodet alle som skal goldplate alt mulig. For at gjennom det så er det selvfølgelig, fra et militært perspektiv, så er jeg jo helt enig med Solberg. Det er lurt å finne standardiserte enkle løsninger, men som er god nok, og så er det jo ikke godt nok å være nummer to, så du må på en måte være nummer en, da. Men det er jo en kombinasjon av taktikk, teknikk og lederskap. Da var det Admiral Berggrav igjen, tror jeg. Skip ohoy. Jeg lurte på en drygg, vi hadde lyst til å kommentere litt om forsvarspolitisk DNA. I disse ulike landene, dere har vært inne på det der med kultur når det gjelder utdanning og sånt, og jeg tror kultur er et veldig viktig sak. Men vi har liksom forskjellige måter å tenke bruk av militærmakt på. Og Norge som et eksempel, ikke sant, med nøytralitetstankegangen og Bjørnson og Løvland og alt dette her. Danskene som jo var på vei til å melde seg ut av NATO på 70-tallet, og som er blitt ekspedisjonært, omtrent på linje med Nederland og Storbritannia. Og Finland, som jo har sitt perspektiv, hvordan kan vi få noen synergier og styrke ut av ulike måtene vi betrakter militærmakt på? Er det noen som vil kommentere det? Det er jo som du sier, man tar jo avstand på historien, de historiska erfarenheterna, vad man har haft och hur man har gjort och hur man har lyckats. Man tar ju erfarenhet från historien, hur man har lyckats, att man har en ryggsäck med sig när man diskuterar hur man ska använda det och hur man har lyckats med det hela. Och vi har ju många, mycket olika erfarenheter de senaste 100 åren i Norden av användande av militärmakt och blivit utsatta för militärmakt. Och det tror jag inte man kan sudda ut, utan det finns där. Och ska man titta framåt och jobba framåt så måste man mötas och diskutera problemen. Och diskutera hur man ska göra, alltså göra krigsspel och köra den här biten framåt. Och det enda sättet är att sitta tillsammans i ett gemensamt utrymme, jobba i gemensam stab för att komma fram till hur man ska jobba vidare. Och även då involvera den politiska nivån. Och det som kanske är svårast i den svenska delen när man säger NATO-medlemskap, som jag inte har berört, det är inte det att den militära delen ska komma in i planering och sådant, utan det är de civila myndigheterna som inte har varit med och inte vana att jobba internationellt som försvarsmakten har varit. För jag menar, när man ser Norden som en enhet, så kommer det att bli helt annorlunda hur det civila samhället hanteras. Det kan ju vara så att om det är strid i Finland så skadar det flyttas till Norge istället för inom Finland och så vidare. Så det är en palett som man behöver diskutera, och man ska inte glömma de civila delarna i samhället. Nej, bara en väldigt kort kommentar. Det är ju att ÖB har ju en sån oxenstjärna etatschef, väldigt frittstående. Den finske försvarschefen rapporterar i stor grad direkt till presidenten. I NATO så är det försvarsdepartementen och försvarsråden som driver all försvarsplanläggning. Så det kan vara att det blir ett behov för en mindsetändring i Sverige och Finland när de då kommer förfullt med i NATO.
Jeg ser at klokken er omtrent slagen, så jeg tenker at vi runder av der. Men veldig kort, er det noen sluttkommentarer fra dette fantastiske panelet, som jeg kan si at min tilbakemelding til dere er at jeg hadde tatt med det alle, hver en av dere i krigen når som helst, basert på hvor bra dere har performa her. Men er det noen sluttkommentarer? Ja, sånn liten kommentar. Selv om vi er litt forskjellige alle, så tilsammen er vi veldig mye sterkere.